Da det jo Gunnar Kjamli, for du jo da blogger, foredragsholder og forfatter. Det YouTuber, fotograf, podcaster, har jo drevet, du har Tomprat, som din egen podcast, du har Dialogisk med Dag Sørås, og så har du da en podcast som er lagt ned, som var med samboeren din, ja. Som heter Virkelig grusom. Det morsomme er jo det at jeg egentlig gjør. Er jo IT. Ja. Ja. Du har jo drivet eget IT-selskap og eier i det. Jeg eier og driver mitt eget selskap, som jeg har gjort i år, faktisk 25 år. Ja. Det er ganske... Det er ikke bare det, da. Nei, så min egentlige titel er jo daglig leder og webutvikler. Ja, ikke sant? Så det jeg gjør, egentlig gjør alt det jeg har gjort, men ja. Det er ingen som vet det. Folk tror at jeg lever bloggen eller et eller annet sånt. Ja, okay. Alt det andre er jo bare hobby, på en måte. Ja, for det med det jeg tenkte, det var kult å starte med, for du har jo da hatt, jo, vil du si at du er først kjent fra bloggen din, er det riktig å si? Eller? Ja, jeg vil nok si det. Ja, altså du, når var det liksom du startet med den, og når liksom var det, for det, vil du si, for det var jo en, er det en blogg hvor liksom det er samfunnskritikk da, og ting som skjer i samfunnet, og kanskje mot ja. Kritisk tenkning og sånn, vil du? Altså den har jo endret seg over tid. Ja. Jeg startet jo faktisk bloggen, jeg er litt usikker om det var 2005 eller 2006. Jeg tror de første bloggpostene er fra 2005, men jeg tror jeg tilbakedaterte noen av de første, for når jeg startet opp så ville jeg ha litt content i bloggen, og så hadde jeg skrevet masse leserinnlegg og sånne i aviser, så jeg republiserte noen av mine tidligere skriverier i bloggen, bare for å ha noe innhold der, ja. Og noe av det var jo fra 2005 og sånt. Så jeg tror kanskje formelt jeg startet i 2006 et eller annet, men... Men grunnen til at jeg startet bloggen var jo fordi at jeg er jo vokst opp på et bittelite sted som heter Tonstad. Egentlig jobbet mest i kirke og sånn. Jeg var opptatt av musikk og var leder for Tenzing-kor og leder barnekor og blandekor og spilt musikk og var musikkskolelærer. Og... Så det var liksom den siden av meg som folk kjente. Det var han som satt på julaften og spilte piano for barnekoret i kirke liksom hver jul. For på det tidspunktet er du kristen, var du ikke det, eller? Når jeg startet bloggen, så hadde jeg vel egentlig innsett, for det, sånn, jeg startet vel en prosess rundt år 2000, der jeg begynte å innse at jeg var jo egentlig ikke kristen. Selv om jeg alltid hadde kalt meg det. Så fikk jeg vel en sånn skrekk om at hvis jeg plutselig får en meteor i hovedet i morgen, så er det ingen som vet hvem jeg egentlig var. Nei. Fordi jeg var liksom den der snille fyren som bare folk kjente i fra kirke og var liksom en snill gutt, så jeg alltid var liksom en snill gutt. Men jeg følte jeg hadde masse radikale tanker som jeg følte jeg hadde lyst til å dele. Ja. Det startet jo først med at jeg startet min egen nyhetsmail som jeg tvangs av, alle jeg kjente ble bare tvangspåmeldt den. Så satte jeg liksom og skrev sånn nyhetsmail med ting jeg interesserte meg for og sendte ut til alle. Ok, så det er liksom på en måte bloggen før bloggen da? Ja, det var på en måte det. Ja. Men jeg oppdaget jo fort at det kanskje ikke var måten å gjøre det på. Så startet jeg en blogg og den startet jo egentlig mye med, for det jeg hadde gjort i årene før, var egentlig å diskutere veldig mye kristendom i lokalavisen. Med en del sånne kristenfundamentalister som satt og skrev sånn anti-abort, anti-homofili og bla bla, evolusjon er en løgn og sånn. Så satt jeg og kranglet med deg på nettet og i lokalavisen. Så det var litt det jeg brant for i starten. Jeg var veldig sånn nyartist, militant artist i starten da. Ja, ja. Så de første bloggpostene mine er veldig mye sånn religionskritisk. Men det har jo et inntrykk av at veldig mange som blir, altså går fra å være kristne til artister har et behov for at... Ja. Ja, det er litt flaut. For det er jo så klisjé på en måte. Men det er noe sånn det. Ja. Men hadde du på en måte et sånt øyeblikk eller noe som du innså som gjorde at, vet du hva, jeg er ikke kristen lenger? Var det en hendelse, eller var det rett og slett bare over tid du bare begynte å innse det mer og mer? Jeg tror på en måte jeg alltid visste det, for jeg klarte aldri å oppleve det som andre kristne følte de opplevde, med at liksom de hadde en eller annen religiøs åpenbaring. Altså det er jo ikke tall på hvor mange sånne vitnesbyrd jeg har hørt, der folk forteller om sitt harde liv tidligere, og så en dag så bare åpnet de hjertet for Jesus, og så ble de fylt med en sånn ro, og bla bla bla. Så sånn. Han kom aldri på besøk til deg. Nei, jeg har satt mange ganger hjemme og tenkte sånn, nå vil jeg invitere Jesus inn i hjertet mitt. Kom igjen nå. Og så skjedde det ingenting. Nei. Gang på gang så var det sånn, jeg finner liksom aldri Gud. Jeg er kristen fordi det er sånn jeg vokste opp. Men jeg føler jo ikke Jesus. Jeg føler jo ikke.
Og så var det et par hendelser. Jeg skal ikke si at det var det som gjorde at jeg ikke var kristen lenger, men jeg var jo som sagt leder i Tenzing-koret blant annet, og jobbet ganske mye i det som heter Kirkelydssenter heter det vel, altså menighetskontoret. Det kom jo fra Nynorsk kommune. Så jeg jobbet mye der, ganske sånn frivillig, og etter hvert fikk jeg veldig lønn for det da, men gjorde mye kontorarbeid og var veldig involvert. Men så fikk jeg meg damer i en alder av 20, og vi flyttet sammen. Og så husker jeg kan enda huske, jeg sto parkert ut forbi rådhuset, og så kom presten bort, og så slo meg en prat. Så nevnte han det at han som da jobbet som kirkelydsarbeider, altså, ja, han skulle slutte. Og han syntes absolutt jeg burde søke på den jobben, for jeg hadde jo gjort så mye av dette frivillig tidligere. Og så nevnte jeg en bisetning, sånn, jeg forresten jeg flyttet inn med hun jeg var sammen med, om det var et problem. Altså bare, ja, det går jo ikke. Og så litt senere så våkner jeg opp en morgen av at telefonen ringer. Tenk i telefonen, så var det en journalist i Stavanger Aftenblad, som lurte på hvordan jeg reagerte på å bli kastet ut av koret. Og det visste ikke jeg om. Oh, ja. Så viser seg at jeg hadde hatt et møte i menighetsrådet, da, der noen hadde satt opp og protestert mot at jeg som levde i synd, kunne ikke lede et ungdomskor. Fordi jeg levde som samboer i et heterofilt samboerskap. Ja. Men dette var altså i 1996-97, et eller annet sånt. Ja, det var på en måte ja, på høyden hardcore kristen. Ja, men det er liksom ikke så lenge sånn heller. Det er liksom 25-ish år siden. Og det er litt rart å tenke på at til og med da så kunne du ikke leve som samboer i et heterofilt forhold og samtidig være voksenleder. Nei. Og så ble jeg kalt inn på kammer, så hadde diskusjoner med presten og menighetsarbeideren, og jeg satt og argumenterte for dette. Jeg tror jeg er en av de få som har satt og argumentert pro-trikant og seksuell utforsking med presten i kommunen. Men jeg sa ikke noe galt i det, for det hun jeg var sammen med var bifil, og de hadde hørt noen rykter om at det hadde vært en dame der og et eller annet. De hadde hørt rykter om at det var en til dame hjemme. Men dette er litt sånn, hvorfor i verden skal de blande seg inn i det? Dette med å sitte og forsvare for presten, at dette er mitt liv. Og så tror jeg det som provoserte meg mest, som var litt sånn vekker for meg, det var at måten de løste det på, fordi de var avhengige av meg til å lede dette koret. Og det var jeg som hadde, ja, jeg gjorde jo alt av musikken, arrangerte sanger og spilte og alt det der, ledet bandet. Så de kunne på en måte ikke sparke meg heller, for da ville jo koret dø. Så de løste det med å bare endre titlen min fra voksenleder til musikalsk leder. Mm. Det var jeg innenfor. Mm. Og det var et eller annet der at jeg liksom så det der hykleriet med at dette handler jo egentlig ikke om, etterfann, det handler jo ikke om noen ting, det er bare sånn spill for galleriet, hele greia. Men hvis det virkelig finnes en Gud, tror du han la seg lure av at de endret titlen min? Så jeg følte litt fuck this shit. Da gikk det ganske kort tid, og så meldte jeg meg ut og sa at dette kan ikke jeg være med på lenger. Og det var nok det som virkelig gjorde at jeg så en grunn til å på en måte ta avstand ifra det og ble mer. Men det sitter jo i, jeg husker første gang jeg gikk inn på Amazon.com på slutten av 90-tallet, og så bestilte jeg noen bøger, blant annet en som hette Atheism, The Case Against God. En tjukk blekk av en bok som jeg synes var helt fantastisk når jeg leste den. Jeg husker ikke forfatteren lenger, men jeg husker når jeg fikk den kassen med bøger som var nesten bare sånn antikristne greie, så klarte jeg ikke fri meg for tankene om at nå får jeg et lyn i hovedet, liksom. Ja, det er jo ikke det, nei. Det er sånn, det er så paradoksalt, sånn, nei, jeg tror ikke på Gud, derfor har jeg kjøpt disse bøgerne, men jeg er redd Gud skal straffe meg for det. Det er sånn, helt absurd. Men det startet i hvert fall en prosess, og da var jeg jo, ja, jeg var noen og 20 år gammel, så jeg var liksom kristen frem til å være tidlig 20 år. Ja. Men det så jo også at, jeg vet ikke om det hadde noe å si for kristendom, og om det var noe sånn misjon eller noe, men det jeg så at du er født i Tanzania. Ja. Og bodde der de to første årene, og var det over 2 år i Kenya etter det. Har du noen minner for liksom det, hvordan det var og sånn, eller? Men det hadde jo ingenting, alle tror at jeg er misjonær, sånn. Men det var heldigvis ikke det. Nei, ikke sant? Min far er biolog, så han reiste vel ned til Zambia i 69-70 eller et eller annet sånt for å drive noe feltarbeid til en hovedfagsoppgave der han forsker på flaggermus og kingfishers og noe sånt greier. Og mamma er engelsk, vokste opp i London. Hun reiste ut med fredskorpset eller et eller annet sånt ja. For å drive noe frivillig arbeid.
Og så møttes de i en liten landsby i Zambia, som to av de få kvide der, og endte opp med å gifte seg, og så fikk de min bror som ble født i Zambia. Jeg tror de var i Zambia i 3 år eller noe sånt, og så flyttet de til Norge i 1 år, og så flyttet de ned igjen til Tanzania for å fortsette, for de savnet Afrika så mye. Og der ble jeg født, så mine to første leveår var i Tanzania, men det husker jeg jo ingenting av. Og så reiste de hjem igjen i 76, og så i 1984 så ville de tilbake igjen, og da fikk pappa jobb som leder for Redd Barna i Kenya. Så da flyttet hele familien til Kenya og bodde der i 2 år. Og det husker jeg jo, for det var jeg fra jeg var 10-12 år gammel. Så det satt jo sine spor, og det tror jeg jeg er veldig glad for denne opplevelsen. Ja, ja, ja. Bare det å være liksom, ja, det å gå på en afrikansk skole, første år gikk jeg på en afrikansk skole, og da er du liksom, det var en annen hvit person der. Men det å bare oppleve jeg for den siden, at du er den eneste hvite på en skole med bare enten kenianere, eller folk med afrikansk bakgrunn, men mye indere, for det var veldig mye indere i det området. Og min beste venn liksom var en inder, og liksom bare ha den erfaringen. Andre år, siden flyttet vi, for da bodde vi i Kisumu, og så andre år flyttet vi til Nairobi, og da gikk vi på Norwegian Community School, som var en sånn eller norsk misjonærskole. Da basically alle de andre var misjonærunger omtrent. Ja. En av som jeg husker datteren til han der, jeg kommer ikke på navnet, han er NRK-korrespondenten som jobbet nede i Afrika på den tiden. Det er litt før min tid, så det... Ja, hun gikk jeg i klassen med, men ellers var det stort sett misjonærunger. Og det var jo en skole der jeg i en alder av 11 år satt og kranglet med de andre om evolusjon. Ok. Og de syntes det var så idiotisk. Og ja, så du sier at en dag så var det en skilpadde som plutselig fødte en kanin, og så fødte den kaninen en rev, og så... Det var sånn de oppfattet evolusjon, og de syntes det var så dumt og idiotisk, inklusiv læreren. Oh, ja, okay. Det var liksom, det var unge og kreasjonister basically hele gjengen, ja, som trodde at jord var 6000 år gammel. Jeg satt der og argumenterte for evolusjon. Men det var jo triste greier, for det å komme fram i ettertid, det var vel nettopp nå igjen en sag om det i media, om hvordan det har jo kommet fram i ettertid, at, for det er mange av de ungene der, de bodde jo på internat, for det er foreldrene dumpet de der, og så stakk de av gårde i 6 måneder. Ja. For å misjonere, så det er liksom bare små unger som så foreldrene sine 2 ganger i år og sånn, for det er de... Og så ble det vel avdekket at det hadde vært noe seksuelle overgrep og et eller annet greie som hadde skjedd på de internatene. Ja. Det var mye shady, men jeg bodde jo ikke på internatet da, jeg pendlet med buss frem og tilbake, så... Så det er jo shady greier, men ellers så trivde jeg seg for så vidt godt på den skolen. På den skolen, ja, men du, sånn som du var den ene, sånn som første skolen, og du er den eneste hvite fyren, da. Hvordan var det fra det perspektivet? Du nevnte det, men også sånn, var det på en måte, det var ikke noe omvendt rasisme, eller var du kjendis der, eller var det, holdt jeg på å si, hvordan var det? Nei, jeg tror nok, vi fikk jo spesialbehandling av læreren, det er ikke noe tvil om, for dette drev de jo med fysisk avstraffelse. Så morgenen startet jo med at de elevene som ikke hadde gjort lekser, så de sånn, måtte opp, og så ble de slått på hånden med linjal. Men det hadde de aldri tørt å gjort mørke, liksom. Nei. Så de får jo visse privilegier. Så det var et privilege til og med der. Ja. Men det er klart, du blir jo privilegiert, for du har jo bedre økonomi enn de andre og alt det der. Det er jo trist å se når andre ble liksom, for hver dag startet jo med at du stilte deg opp foran skolen, og så ble flagget heist, og så sang du nasjonalsangen, og så bar du fader vår på engelsk, som jeg etter et helt år lærte meg aldri fader vår på engelsk, jeg stod bare og mimte meg. Men da var det sånn, hvis noen, for det mekker vi i skoleuniform, ja, det var ikke noe problem for dere å kjøpe en skoleuniform, men det var klart mange av de som var der var ekstremt fattige. Og hvis de kom med feil farge på sokken, de skulle ha hvide sokker. Hvis de en dag ikke hadde hvide sokker, så ble de kalt opp og hengt ut foran hele skolen, liksom. Ja. Og det er jo trist, for det er jo ikke sånn at de sikkert gjør det for å være vanskelig. Men det, mest sannsynlig ikke, nei, det var det ikke. Det tror jeg heller ikke de ville gjort mokke, men de hadde nok sluppet unna med en del mer. Men det var jo en opplevelse det, og du måtte liksom ha med deg sisaga, jeg fikk veldig streng beskjed av en indiske venn min, at hvis du manglet en knapp på skjorta di, det var et, så du måtte alltid ha med ekstra knapper og sysage, sånn at hvis du mister en knapp, så må du liksom bruke friminuttet, så han lærte meg da hvordan jeg skulle sy på knapp, hvis det trengtes. Nei, det var en opplevelse, en erfaring. Har du noe kontakt med noen av de du gikk på skole med der nå, eller? Nei. Nei.
Nei, jeg har ikke det. Det nærmeste jeg har kommet. Usaklig historie for så vidt, men jeg studerte i Oslo. Eller studerte i store hermetegn, men da tilsynelatende studerte i Oslo i, det var vel i, jeg gikk et år 93-94, og så var jeg hjemme et år, og så i 95-96 så var jeg i Oslo igjen. Og da husker jeg satt på T-banen hjem fra byen en dag, en kveld. Og så, så kom det to jenter og satte seg over for meg, og så begynte de å snakke med hverandre, og så nevnte de Norwegian Community School. Og jeg friket helt ut, liksom sånn, unnskyld, men så er dere Norwegian Community School, det er ikke jeg gøy, altså. Men så måtte jeg av, så jeg fant aldri ut hvem de var. Men det er det nærmeste jeg kom til å møte noen igjen, som, som jeg gikk der sammen, muligens gikk der sammen med. Ja. Men nei, jeg har ikke noen kontakt med dem. Nei, så da er, det, altså, da er det tilbake til Norge, og så er det da... ja, så studerer du litt, og du er, driver med musikk og i kirken, og så er det liksom, men så er det da, som jeg skjønte da, så er det, begynner du da med den bloggen i 2005, og da er jo det på, som å si hvis vi hopper over noe viktig her, men da er det på et tidspunkt der, så er det vel en av Norges mest leste blogger, og du inngår et samarbeid med Nettavisen i 2010, er det vel, og så holder på der i, til 2013. Ja, jeg husker ikke årene, men det er klart jeg startet jo veldig smått. Jeg satt jo bare og skrev for meg selv. Men så var det noen som oppdaget det og begynte å lese. Så jeg, nå har jeg nylig flyttet bloggen til en ny plattform, og da har jeg gått gjennom alle bloggpostene. Det er jo en 1900 bloggposter eller sånn. Og det er litt morsomt å se på de sånn gamle, det er sånn, oi, ny rekord, jeg hadde 100 lesere i dag. Og så er det sånn, å, ny rekord, 1000 stykk som går innom bloggen min. Mens når det var på det største, da var det jo sånn, at det var, det, ja, det kunne, det var jo noen bloggposter som bikket 100 000 liksom på en dag og sånn. Så det startet veldig smart, men nå er det liksom et par sånne ting som gjorde at folk oppdaget bloggen. Den første tror jeg var, muligens i 2010 eller et eller annet, så satt jeg nede i syden, Gran Canaria, og så publiserte, det var akkurat da Human-Etisk Forbund startet en aksjon, de kalte for Ingen liker å bli lurt, som var en sånn aksjon for kritisk tenking, og egentlig mye mot alternativ behandling da. Og så startet de den kampanjen, og så var den der legen, den der Skavlan, hadde skrevet en kronikk i Aftenposten, og så var det en sånn alternativ dame som skrev et motinnlegg, som ble publisert med en sånn anti-vaksine-blogg. Og så leste jeg den, ganske lang, og tenkte, den er jo gull, for her ramste hun basically opp alle antivaksine-argumentene som finnes, så la meg bare starte i en ende, og så tilbakeviser de. Så da husker jeg jeg satt 24 timer sammenhengende i en bungalow i Gran Canaria, og mailet med en legekompis av meg som hjalp meg med å finne litt forskning og sånn. Og så publiserte jeg det som noen senere kalt for tidens lengste bloggpost, for den var jo faktisk på 100 000 tegn. Okay. Og så publiserte jeg den, og så gikk jeg og la meg til å sove etter jeg skrev kontinuerlig 24 timer, og researcher, og så fikk den mer views enn jeg har hatt noensinne tidligere. Det var ikke mange sammenlignet med senere standard, holdt det på seg, men det var en sånn vekker for meg, at sånn, shit, dette her er jo så nerdete, og så teknisk, holdt det på seg, bare masse forskning og statistikk, og 100 000 tegn, og hvem gidder å lese dette, liksom. Men det var litt så oppvekket, ja, ok, dette er jo faktisk ting folk setter pris på, at noen tenker seg bry til å tilbakevise den type bullshit som florerer der ute. Så det var nok første gang jeg følte noen la merke til bloggen min. Andre ganger var nok den, jeg vet ikke om du husker den, men det var det vi gjerne kaller for sjokolademafia-sagen, som var en fyr som mailet meg, fordi han hadde jo en kritisk blogg, og så hadde han kritisert et produkt som heter Chosei, X-O-C-A-I, som ble markedsført som en sånn helsesjokolade, en sånn mørk sjokolade med masse antioxidanter, bla bla, masse gode ting. Men det ble solgt gjennom sånn MLM, nettverkssalg, så du måtte på en måte bli medlem, og så måtte du kjøpe en kvote, og så måtte du selge det videre og verve andre folk til å selge det. Og så hadde han skrevet 2-3 artikler i bloggen sin da han gikk gjennom systematisk disse påstandene og viste at det ikke stemmer, og tror han jeg hadde skrevet litt kritisk om nettverksmodellen og sånne ting. Og så fikk jo han denne såkalte Sjokoladeservice Norge, som den organisasjonen hette, som var en underorganisasjon til en mye større amerikansk eller internasjonal greie som drev og solgte denne Chosei-sjokoladen. Han begynte å få trusler for deg. Og det gikk jo så langt som at han begynte å få tilsendt i posten sånn utskrift fra Google Maps med huset hans og sånn, og det ble sendt,
sendt, jeg tror folk kom på døra hans, og de kontaktet arbeidsgiveren hans, og familien hans fikk plutselig tilsendt masse trusler, og liksom, hvis de kan fjerne disse her da. Men først så trodde jeg at jeg kanskje var utsatt for en scam, for han lurte på om jeg kunne skrive noe om det i bloggen for å liksom hjelpe han. Men jeg gjorde ikke det, for jeg var så, på det tidspunktet var bloggen min litt kjent, og jeg hadde jo begynt å få ganske mange alternative folk som hater meg, så jeg var litt redd at noen skulle prøve å lure meg til å skrive noe som var feil, så jeg lot det bare ligge. Så gikk det noen måneder, og så fulgte han liksom opp med ting som hadde skjedd, og så til slutt så kom det til et punkt der han sa at nå hadde han fjernet. Han tørte ikke ha sine greier ut, ikke for sin egen del, men mest fordi han syntes det var ubehagelig at det gikk ut av arbeidsgiveren hans og familien og sånn. Og da var det sånn, nei, fuck this, liksom, så jeg endte opp med å skrive en lang bloggpost der jeg skrev alt om det som hadde skjedd, alle truslene han hadde fått og sånn, og så republiserte jeg alle tekstene hans med hans tillatelse i min blogg, og oppfordret andre folk til å gjøre det samme for å skape en sånn Streisand-effekt. Hvis de prøver å fjerne det, ok, da skal vi masse publisere det, så det blir veldig synlig. Jeg husker den dagen jeg publiserte det, som var på morgenen, så gikk jeg på jobb, og så hadde jeg en kaffedate med en dame. Og mens jeg satt og drakk kaffe med henne, så begynte liksom mobilen min å plinge noe ekstremt. Og mye av det var fordi bloggen min hadde gått ned. Og så var det sånn, å, jeg ble så stresset for jeg ville ha den daten med henne, men samtidig så til slutt så sa jeg, sorry, men jeg må egentlig stikke nå. Og så stakk jeg opp på kontoret og begynte å se, og da var jo det så mye trafikk på bloggen min at den hadde jo knelt fullstendig, så jeg sleid jo med å få den til å holde seg oppe og sånn for å ta under trafikken. Ok, såpass, ja. Og så begynte journalister å ringe, og så ringte journalister fra alle aviser, vet du, og skulle snakke med meg om denne saken, og så ble det jo forsidig sak på mange aviser, og sånn. Og så ble jo jeg oppringt av de her folkene, blant annet en fra den amerikanske, sånn, amerikaner ringte meg og sa, hvis ikke jeg tog ned denne, så ville det komme søksmål i klassen på langt over 100 millioner dollar. Og jeg bare sa liksom, fuck you, det driter jeg i. Ja, ja. Og de ringte meg for sjokoladeservice Norge og begynte å true meg med å ta ned dette her, for de fikk jo så mye pes, og da hadde jo de begynt å bli oppringt av journalister. Sånn. Jeg bare sa nei, dette skal stå. Og jeg har bedt mange andre publisere det samme. Jeg har rett til å skrive dette, dere må gjerne saksøke meg, men dette er ingenting galt i det som står her. Så det var nok den saken som virkelig gjorde at bloggen min eksploderte på mange måter, så da gikk det liksom... Men er det da landstekken aviser og... Ja, det var Dagblad og forskjellig, så... Ja. Men var det, for jeg leste jo, jeg var inne og leste... Det var mange internasjonale medier, altså ja, exakt, jeg ble intervjuet i amerikanske podcaster, australske podcaster, så det gikk jo internasjonalt, det liksom. Ja, hvordan endte den saken til slutt da? Endte opp med at Sjokoladeservice Norge ble avviklet. Gjorde du det? Gjorde du det? Ok. Så jeg knuste de. Ja, så det ble ikke noe søksmål i 100 millioners klassen. Jeg mener det er blitt oppringt flere ganger, jeg har folk som... truer meg med søksmål hvis ikke jeg er vekk, hvis jeg skriver kritisk om en alternativ behandler, så har jeg stadig vekk fått telefonene. Men da sier jeg bare sånn, nei, jeg får gjøre hva dere vil, men jeg vet hva jeg lover å skrive. Det er ingenting her som er injurierende. Jeg sier bare, dere påstår dette. Her er det vitenskapen viser om dette. Det har jeg all rett til å gjøre. Ja, ja. Om det skader deres business, er ikke mitt problem, liksom. Hvis jeg velger å drive uærlig og skamme folk, så er ikke det ulovlig for meg å avsløre det. Liksom. Nei. Jeg så det. Jeg var inne på og leste på bloggen og så at du har vel opplevd, altså du sier litt om trusler, men du har opplevd ganske voldsomme trusler. Altså sånn. Det har vel vært omtrent trusler på livet ditt et par ganger og sånn, har det ikke vært? Ja, men jeg er jo motstander av begrepet drapstrusler. De folk kaster jo om seg med det i øst og vest. Alle har jo mottatt drapstrusler, alle influensere også fikk drapstrusler. Det er jo ikke drapstrusler. Det er ikke sånn at noen sier at nå er min misjon å komme og drepe deg. Du kommer til å være død innen uke er omme. Det er mer sånn, sånne som deg burde vært drept, eller sånne som deg burde vært banket opp, eller et eller annet sånt. Ja, sånn er det skrevet mye av, men jeg oppfatter jo ikke det som en trussel. Nei. Det er en eller annen idiot som sitter og sier at sånne som deg burde vært skutt, eller henrettet. De fleste sier at det er drapsrysler, jeg kaller ikke det drapsrysler. Jeg har aldri fått en trussel der jeg føler at okay, nå er livet mitt faktisk i fare. Da er det en drapsrysler. Ja. Så hvis du bruker den moderne, populære betydningen av drapsrysler, så har jeg fått mange av de. Jeg er ført opp på liste over folk som skal henrettes. Da er det så sett innvandringsmotstander, da, som når liksom det store oppgjøret kommer mot innvandringen, og sånn, så er jeg en av disse landsforrædere som skal stilles mot veggen og
står liksom oppført sammen med andre. Og det er jo en hedersbetegnelse på mange måter, å stå på de listene. Så. Ja, det er bare mye, og det er det jeg sier til meg også med denne kanseleringsdebatten, for det er så mye av disse kanseleringsgreiene som egentlig ikke handler om kansellering, det handler jo egentlig om at folk får motbør. Jeg har jo fått så mange titusenvis av hatefulle kommentarer i bloggen min og på Facebook, som er helt fair. Jeg mener, det må du tåle, det må du forvente. Jeg sier ikke at det er riktig for oss å skrive dritt og være usaklige, det er aldri greit. Men det kommer alltid til å skje. Men det er jo ikke knebling. Men det jeg har blitt utsatt for som er knebling, og det har jeg aldri sett noen av disse såkalte ytringsfrihetsforkjemperne som er så opptatt av å skrive ting på Facebook. Ingen av de som har kommet meg i forsvar, det er jo når alternative folk ringer foredragsarrangører og prøver å kansellere foredragene mine for at de skal fortelle at jeg er pedofil eller et eller annet, eller når de driver masserapportering til barnevernet fordi de mener at fordi jeg har skrevet om pedofili i bloggen, ja, og hei datter, så må barnevernet meldes inn. Det er jo sånne ting som er reelle forsøk på kansellering. Men jeg har jo aldri så da suttre over det, sånn som, det er bare sånn, ok, heldigvis er det ingen, eller jeg vet jo ikke om jeg er blitt kansellert, for da hadde jeg... For han jobber, men jeg vet jo at arrangører har sagt det til meg når jeg kommer, sånn, ja, men jeg har fått en del telefoner, liksom, det er folk som... Men jeg har heldigvis ikke lyttet til dem. Så det er jo sånn det er, men jeg ser jo litt sport i det, jeg gjør ikke det nå lenger, for nå har jeg blitt litt lei, så nå gidder jeg ikke å diskutere lenger, men... Men det er ikke få tusen kommentarer jeg heller har skrevet, der jeg gikk inn i alle de debattene, og bare sto på mitt. Fjernet ingenting av det jeg hadde skrevet. Ja, jeg mener det er viktig å bare ta det i diskusjonen. Men det må jo også, som, jeg leste litt om det der, blant annet det var en som hadde levert en mastergrad på UiO, som gikk ut og forsvarte deg i en avisartikkel, for du hadde skrevet om pedofili og sånn. Men når folk da kaller deg det og kontakter barnevern og sånn, det må jo være veldig ubehagelig og irriterende og vanskelig også, eller? Ja, rent personlig var det vanskelig, for jeg mener jeg følte til en viss grad jeg ble frarøvet litt av farsrollen min, fordi jeg ble jo redd for å gi datteren min en klem offentlig. Ja. Fordi jeg følte det var en periode det var liksom stormet så mye, at jeg følte folk så på meg liksom et mistenkelig blikk hvis jeg var i nærheten av barn. Og det synes jeg, det er liksom det jeg synes er mest ubehagelig. Men kan du, i korte trekk, altså, hva var det, du skrev på bloggen din om pedofili som gjorde at det ble så mye styr rundt da? Den første bloggposten jeg skrev om det hette vel En pedofil jævel, der jeg var sånn, ok, for det som interesserte meg, jeg mener bare, tilsvarende så skrev jeg allerede i 2010 vel, så argumenterte jeg i bloggen min for legalisering av tunge narkotiske stoffer, men jeg prøvde å finne de tingene der jeg følte alle er enige om et eller annet, men vitenskapen er egentlig ikke på lag med liksom folkets oppfatning om et eller annet. Og nå har det jo gått 14 år, og nå begynner jo strømmen å snu når det gjelder narkotiske stoffer og legalisering og sånn, fordi folk ser at ok, vitenskap eller forskning viser at enkelte stoffer ikke er så farlige og bla bla. Men det var tilsvarende med pedofili, for det var sånn, hva er egentlig pedofili? Hva er en pedofil? Og den dag i dag så sliter jeg jo fortsatt med det i debatten at folk tror at pedofil er en som har begått overgrep, at det er på en måte navn, det er et slags verb omtrent. Men når du begynner å lese om det, så oppdager jeg jo fort at for eksempel, ja, de fleste overgrep mot barn blir jo begått av folk som ikke er pedofile. Men fordi de har problemer med rus, eller det er depresjon, eller det er masse årsaker til at folk ender opp med å forgripe seg på et barn, men en relativt liten andel av de blir for en diagnose som pedofil. For det er ikke folk som egentlig har en preferanse for barn, men barnet er et lett bytte i en vanskelig situasjon, der de trenger en eller annen form for menneskelig nærhet eller seksuell utforskelse, et eller annet. Så blir barnet utnyttet, for de er lett bytte, rett og slett. Og det er utrolig viktig å skille på det, om du er en pedofildiagnose, der du faktisk har en primær seksuell tiltrekning mot barn, eller om det er andre ting som gjør det. Jeg er jo ofte sammenlignet det med pyromani, som er jo en klinisk diagnose. Det er sånn, hvis du brenner ned huset ditt, så er det ganske viktig å forstå om du gjorde det fordi du ville få forsikringspengene, eller du gjorde det fordi du skulle hevne deg på noen.
Ja. Eller om du gjorde det fordi du faktisk får en eller annen seksuell kick av det fordi du er pyroman. Ja. Handlingen er jo like gal uansett. Og det er jo det jeg sier med pedofili, det er det mange misforstår. Hvis jeg sier nei, men de færreste er pedofile, så sier folk, oi, altså du sier det er greit. Sier, nei. Nei, nei, handlingen er jo den samme, den er like ulovlig og grusom. Men det er viktig å forstå hvorfor folk gjør ting, hvis du skal klare å forhindre det. Ja, ikke sant? For å liksom behandle i ettertid. Ja. Og, ja. Og det er jo det jeg tror folk sliter med. Målet er jo det samme, det er å redusere seksuelle overgrep. Men for å gjøre det, så kan vi ikke bare si at ok, alle de som gjør det er pedofile, det er onde monstre, de må vi bare fengsle. Det har aldri fungert, det gjør ting verre. Liksom Dag jeg snakker om i showet sitt, som han ville plukke opp ifra meg, dette her med nabovarsel og yeah. Føre folk opp på lister, sånn. Jeg har skrevet lange bloggposter om det. Du kan se land etter land etter land har gått gjennom forskningen på det for å se om de skal innføre det i lovverket sitt, det de kaller for Megans Law. Alle konkluderer med at det funker ikke, det koster masse penger, ofte gjør det ting verre. For det verste du kan gjøre med folk som for eksempel er pedofil eller har forgrepet seg på barn, er jo å stenge de ute fra samfunnet. For da snakker du om det er offentlig sexregister, da. Ja, ja. Mm. Det gjør det vanskelig for dem å komme tilbake igjen. Jeg mener, målet må være rehabilitering. Er du for eksempel pedofil, så strides jo de lærde i hvilken grad det kan behandles, i forstand at det kanskje, altså de vet jo ikke, i dag blir det vel diagnostisert som en parafili på like linje som å tenne på gummistøvler eller et eller annet sånt. Så spørsmålet er det en diagnose på samme måte som om du er homofil? Du kan ikke liksom kurere homofili. Nei. Ergo kan du kanskje ikke kurere pedofili. Men du kan jo gi de grep for å ikke handle etter lystene sine. Men når det gjelder alle sånne ting, så er det så viktig å sørge for at hvis du stenger sånne folk ute fra samfunnet, alle ser på dem med et skrått blikk fordi de vet at ja, han, det er han som begikk et overgrep. Eller, selv om de har vært straffet, sonet er ferdig, har liksom gjort opp for seg, de får ikke jobb lenger, de blir ofte kastet ut, de får ikke bolig. Dette viser jo all forskning i for andre land, at disse folkene må flytte overalt, de får aldri bo i en plass. Selvfølgelig ender de opp igjen da, både med kriminell atferd, for det er kanskje eneste måten de kan skaffe seg penger på. Og når du er jo støtt ut i for samfunnet, så senker de jo terskelen for sånn, ok, fuck this shit, jeg er allerede forhatt. Hva har jeg å tabe på å gjøre dette igjen? Så det viktigste vi kan gjøre er å sørge for at vi klarer å se på de som medmennesker, få de i jobb, inkludere det i samfunnet, det vil jo senke risikoen for at nye overgrep blir begått. Og det er jo det disse studiene viser, at når du da setter de opp på sånn sexregister som er offentlig, så øker du sannsynligvis risikoen for at de begår nye overgrep. Og så finnes det en mellomting, da det er jo lukka sexregister, som nok kanskje kan være en god idé, at politiet og enkelte folk har tilgang til disse listene. Og det har vi jo sett i enkelte land, at det har blitt begått overgrep, og så visste ikke politiet at den personen bodde der, og så hadde det tatt etterforskningen alt for lang tid. Hadde de visst at denne personen er dømt tidligere for overgrep, så hadde de kanskje etterforsket den personen tidligere. Ja. Så det kan nok muligens ha noe for seg. Mm. Men problemet er de offentlige kristene, der du gjør det vanskelig for folk å bli rehabilitert i samfunnet. Ja, så det er sånne ting jeg skrev om, for det synes jeg er dypt interessant. Forstå de tingene, skjønne hvorfor er det et sånn hat mot til og med pedofile som aldri har begått et overgrep. Jeg har jo folk som lytter på podcasten min, og som har lest bloggen min tidligere, som er pedofile og har kontaktet meg, skrevet at de har aldri begått et overgrep, de ville aldri gjort det, men de er veldig glad for at det finnes noen der ute som tør å liksom gå og uttale deres sag og si at dette er mennesker. Tenk hvor jævlig det må være å være født som pedofil. Og egentlig ikke kunne noen gang få utløp for sine seksuelle, jeg mener med alle seksuelle behov. Men tenk hvis det er sånn at eneste måten du kan egentlig få tilfredsstilt seksuelt, så må du gjøre noe som er ulovlig som skader et annet menneske. Ergo må du rett og slett bare frastå fra seksuelle handlinger. Altså det er jo tortur, fengsel. Så all ære til deg som er pedofile og klarer å ikke gjøre noe med det. Og så kan du åpne opp en stor debatt om sexdokker og hva bør vi kanskje gjøre, vil det være en god ting og så videre. Men dette synes jeg er interessant, så det skrev jeg om, men selvfølgelig blir det misforstått av folk. Litt fordi at jeg tror jeg er på autismespektret. Ja. Så når jeg skriver en ting, så er det sånn, jeg skriver dette fordi sånn er det. Det ligger ikke noe mellom linjene her. Men så har jeg jo oppdaget mange år senere at ja, vanlige folk, de leser ting mellom linjene. Når de ser at jeg skriver det, så må det være fordi jeg egentlig mener sånn og sånn og sånn. Som jeg alltid har blitt overrasket. Men jeg skrev jo ikke det. Jeg skrev jo bare,
Og til og med i den første, aller første bloggposten, en pedofil jævel, så tror jeg jeg telte senere at 5 ganger så skriver jeg at folk som begår overgrep må straffes hardt for det. Og så leser folk den, men fordi jeg ikke sier at pedofile er monstre, men egentlig er offre, så tolker de det som at jeg er for overgrep. Sånn, hvordan kan du lese? Nei, jeg skriver 5 ganger at du må straffe sånne handlinger. Selvfølgelig skal det ikke være greit, men du kan både si at det ikke skal være greit, og samtidig være empatisk overfor en overgriper som du ønsker skal ja, ikke måtte leve med disse lystene og få behandling og kunne bli tatt imot av samfunnet etter å sone en straff hvis de har begått overgrep. Men de to tingene er vanskelig for folk å forene liksom, i hovedet sitt, at du kan, og det var det jeg synes var gøy med virkelig grusom-podcasten som jeg hadde med samboeren min, det var jo nettopp det at da snakket vi jo om seriemordere, torturister, grusomme folk, men etter vi hadde fortalt historien, så brukte vi gjerne 20 minutter på å liksom være litt hobbypsykologer og prøve å finne noen menneskelige aspekter ved dette. Hvorfor gjorde denne personen det? Hva er det som... For jeg er veldig tilhenger av alltid... Jeg har ikke lyst til å tro på ondskap. Det finnes jo selvfølgelig historier der ute som gjør at du tenker, ok, noen mennesker er bare onde. Ja. Og det finnes nok... Men jeg tror de aller fleste tilfellene der folk gjør ting som er jævlige, så er det jo en eller annen ting du kan forstå oppi det, som det nå samfunnet ikke har grepet inn, de har ikke fått den kjærligheten de trengte. Du finner jo alltid nesten det i bakgrunnen deres, at de hadde jævlige foreldre, eller det var, altså det er sånn. Så det synes jeg er interessant å skrive om, men det provoserer jo folk, og da begynte jo folk å mistenke meg for alt mulig rart. For det er jo, det må jo være et av de temaene som er mest betente i samfunnet, for eksempel når det kommer til pedofili, hvor det er sånn unison enighet om at folk synes det er helt for jævlig, og det er liksom noe av det verste man kan begå. Da. Det er liksom det der, ja, hvordan for eksempel man ble behandlet i fengsel hvis man er pedofil, for eksempel, og liksom... til og med de andre kriminelle er til og med enige om at det er det verste man kan gjøre da. Men det jeg lurer på er det på en måte noen forskning eller noe som viser om det er et medfødt gen eller er det en handling som har skjedd i barndommen, er det noe sånn forskning på det? Jeg tror ikke de kan si at det er genetisk ennå. Jeg må innrømme at nå er det ganske lenge siden jeg har satt og lest om det og skrevet om det, så nå husker jeg ikke helt. Det er vel... Jeg tror nok i stor grad det er en myte, den ideen om at hvis du er blitt utsatt for overgrep selv i barndommen, så er det større sjanse for at du gjør det som voksen. Ja. Det er selvfølgelig mange av de tilfellene. Men jeg kan ikke si sikkert om det egentlig er noe sånn... Ja, hva egentlig forskningen viser om hvor stor grad det faktisk øger risikoen din for å begå ny overgrep selv. Nei. Det husker jeg ikke helt. Men det som er litt interessant i forhold til det der, du snakker om det offentlige sexregister og sånn, da er det vel... Ja, det er vel, i Norge så er det vel kun FRP enn så lenge som har støttet det forslaget, men det er jo folk som har gjort det, tatt det i egne hender, for eksempel det er jo den siden som heter Nabovarsel, som liksom har veldig mange følgere, for eksempel på Instagram og Facebook. Jeg husker første gangen jeg så det, da var jeg ganske ung, da, men jeg tenkte at det her er jo kjempebra at noen gjør det. Men så begynner man jo å lese om det og se jo at for eksempel at han da reiser... Han som jobber i Nabovarsel, Aron Jansen eller hva han heter, reiser rundt og sier du, naboen er pedofil for eksempel, men så var det jo flere tilfeller hvor det ble da sagt at naboen var pedofil, hvor det var feil hus for eksempel. Så ja, han sona vel for det nylig. Så satt jo nylig et år inn i fengsel for det. Og det er jo ganske sånn, får ganske store konsekvenser det også, hvis du får beskjed om at naboen er pedofil, som ikke er det også da. Det er rart han ikke tegner selvkritikk på det. Jeg var jo i en debatt med Aron Jansen og hva er det? Per-Willy Amundsen, en eller annen sånn FRP. Dude. Ja, det er jo de som jeg så i en TV2-artikkel, det er vel etter han kom ut av fengselen, hvor de står sammen på Stortinget og snakker om det. Ja. Det var meg også, en som jeg dessverre ikke husker navnet på, men en som var forsker eller professor i kriminologi eller et eller annet sånt. Det var liksom meg og hos var på den ene siden, og så var det Aron Jansen og han, FRP-eren på andre siden. Og det som sjokkerte meg, det som gledet meg var jo at alt det jeg sa var hun enig i, hun kriminologen satt og nikket med og bekreftet når hun fikk ordet, så støttet hun alt det jeg sa. Men det var fascinerende at Aron Jansen ikke kunne noen ting om dette. Og han FRP-eren heller var sånn, når vi stod og sa, som faktisk har gått gjennom forskningen og sett på dette i så mange år, sett på alle disse landene som har hatt ekspertkomiteer som har gått gjennom forskningen og prøvd å finne ut, er dette bra eller ikke, med et offentlig sexregister og sånn,
alle konkluderer med at nei, det er ikke det. Så kommer de med sånn, nei, men det finnes noen studier som viser at det er sånn. Men det er jo samme sånn vaksinemotstandere sier, du kan alltid finne en eller annen studie som sier det du vil han skal si, men det er ikke sånn forskning fungerer. Du må se på liksom summen av det, du må se på ja, hva han konkluderer, men han ser på all forskning i sum. Men de har bare null peiling, og han, Amundsen vil jo liksom øke straffen til 50 år og sånn for overgrep. Og så det blir bare, og samtidig så vil de liksom ha lettere tilgang til alkohol, og de vil ha en, føre en økonomisk politikk som er vett fører til større forskjeller. Og det er det som er så interessant, fordi at den viktigste ting, vi er så lett å tenke på de enkle tingene, men vi har mer overvåking, vi har strengere straffer, det er det som beskytter barn. Det som beskytter barn er jo tidlig seksualundervisning, at de så tidlig som mulig, helst allerede i barnehagen, får en selvfølgelig alderstilpasset, men at de begynner å kjenne sin egen kropp, kjenne og forstå seksualitet. Fordi det store problemet er jo at de fleste vet ikke hva som skjer med dem. Jeg kjenner jo damer som har snakket til meg om at de ble utsatt for overgrep når de var små av bestefaren sin eller et eller annet. Ingen av dem visste jo hva det var. Og når det skjedde, så var det liksom greit. Fordi det er ikke noe, mekanismer til å forstå at det som skjer er galt. Og det som var felles er jo at det er først når de blir eldre at de oppdager, åja, så det som skjedde der var fordi bestefar var kåd og brukte meg seksuelt. Da kommer liksom problemene og gjerne skammen og alt dette her. Så det viktigste vi må gjøre er jo, det ene er at vi må lære barn om disse grensene. Det er ikke greit for en voksen å ta på kroppen din. Og hvis det skjer, så må det være en åpen kommunikasjon med dine foresatte eller andre du stoler på. Men vi skaper jo et samfunn nå der vi ofte prøver, altså seksualundervisningen i skolen er jo helt horribel, den er jo nesten ikke eksisterende. Og hvis noen prøver å foreslå seksualundervisning i barnehagen, så blir de jo gjerne stemplet som pedofile, som er helt håpløst. Og så gjør vi jo sex så ufattelig farlig, for det, alt som handler om ungdommer, eller unge og sex, er jo på en måte kriminelt, sånn at du får en følelse at hvis du er et barn som også har seksuelle følelser og lyster og utforsker og eksperimenterer, de kan jo ikke snakke om det med noen, for det er så tabu, det er så skambelagt og alt mulig sånn. Så ganske vi kunne klart å lage et samfunn der hvis noen, jeg har jo en datter selv som nå er 17, jeg har vært veldig bevisst på det helt ifra hun var liten, så jeg snakket med henne om disse tingene, at det er din kropp, det er ikke lov for andre å ta på deg. Hvis du opplever noe som du synes er litt ekkelt, eller hvis noen sier at dette må du holde hemmelig, sånn, så kan du alltid si det til meg og mamma. Og jeg er så glad for at hun har vokst opp, og ikke var redd for å snakke til dere om når hun fikk mensen, eller andre ting som handler om sex, så gjør seg hun faktisk kunne snakke med dere om det. Som jeg tror er noe av det viktigste du kan gjøre for å forebygge overgrep. Jeg føler meg veldig trygg på at hvis hun hadde blitt utsatt for noe, så tror jeg hun faktisk hadde tørt å snakke med dere om det. Fordi vi passer på å holde den kommunikasjonskanalen åpen, for at det skal være greit og ikke skamfullt og sånne ting. Også er det det med levestandard. Vi ser jo det at folk som lever unna med låg inntekt har vesentlig høyere sjanse å bli utsatt for overgrep. Hva er grunnen til det? Eller? Det går igjen med alle typer overgrep, voldtekt og sånn, eller kriminalitet generelt sett. Det ser du for eksempel til og med på drapsstatistikken i USA, så kan du si at svarte er overrepresentert, bla bla bla. I det øyeblikket du korrigerer for trangboddhet, så forsvinner den over. Ja, ikke sant, ja. Så det å bo trangt i vanskelige forhold og sånn, det øger jo friksjon, det øger stress, det øger masse greier som fører til vold og overgrep og sånne ting. Det er en dame som heter Judith Levine, som jeg husker jeg skrev en bok om dette, en amerikansk psykolog, tror jeg. Og det var første gang jeg leste om det for mange, mange 20 år siden, eller sånn, dette her med forskningen som viste den korrelasjonen mellom hvis du bodde under fattigdomsgrenser i USA, for eksempel, så økte jo risikoen for at du ble utsatt for overgrep vanvittig og sånne ting. Det er klart, det er ikke enkle ting å gjøre, men det beste du kan gjøre, og det som irriterer meg med det jeg kaller for FRP-politikk, det er jo det at det beste du kan gjøre for å forhindre alle typer kriminalitet er jo å sørge for minst mulig økonomiske forskjeller i samfunnet, styrke psykiatrien, og prøve å gjøre et eller annet ruskulturen. Jeg mener, jeg er jo tilhenger av legalisering, men jeg er teknisk sett ikke så glad i rusbruk. Jeg vil at det skal være tilgjengelig, men jeg synes vi skal ha en holdning til det som er liksom
ja, jeg mener, for jeg har skrevet en del om alkohol i bloggen min, og jeg drikker jo selv, jeg er ikke en avholdsperson, men det er ganske skremmende hvis du begynner å se hva alkohol egentlig står for og har problemer i dette samfunnet. Sånn 70% av alle voldstilfeller, voldtekter, sånn, så er det jo alkohol involvert. Og... Men det er mange ting da, som du kan gjøre. Sånn, det er sikkert jeg som ikke skjønner, for jeg har ikke noe problem med å forstå sånn forhold til inntekt og vanlig kriminalitet, men sånn i forhold til hvis det er inntekt og sexforbrytelser og sånn, er det, hva, altså, hva er det som gjør at det fører til det? Altså, hva har lav inntekt med for eksempel seksuell kriminalitet å gjøre? Jeg tror igjen det er mye av dette med trangboddhet, det altså, å ha en låg inntekt betyr ofte at familier bor i ganske trange forhold. Mye gnistninger, sikkert mye ekteskapsproblemer. Jeg vil jo tro at folk med, det er kanskje mindre relevant i et land som Norge med et godt helsevesen. Jeg tror disse tingene sannsynligvis slår hardere ut i land som USA, der de heller ikke får helsehjelp og sånn, hvis ikke du er god nok økonomi, som gjør at sikkert mye psykiatri og sånn ikke blir behandlet. Ikke sant, ja. Men igjen, overgrep måte... mot barn handler mye om opportunisme. Ja. Hvis du er i et vanskelig forhold, men du ikke kan komme deg ut, du har ikke noe økonomisk frihet, så er det nok større sjans for at du får gripe deg på det barnet som ligger der. Fordi det er lett tilgjengelig, det er et lett bytte. Enn for andre folk som har bedre økonomi og kan komme seg ut av et ekteskap eller kan stikke av og gjøre noe. Så det er et slags psykisk problem som forplanter seg da, på en måte. Blir det riktig å si en slags dominoeffekt? Ja, det blir jo så vidt det. Ja. Men det gjelder som sagt all kriminalitet. Ja. Men så ok, men for å ta svære, vi kan ta siste om det der på det da, men tror du ikke det her, sånn som når du velger å skrive om det, får mye kritikk, og det er jo når man leser ulike, hvis det for eksempel man leser ulike kommentarfelt i nettaviser, sånn det er en sak om pedofili, så er det sånn der, kan man jo ofte se at ja, nå må skyte han jævlen, eller bak lås og slå for alltid. Tror du at det er fordi at, som jeg var inne på i sted, at det er veldig enighet om at det er noe av det verste man kan gjøre, og så har man, klarer man kanskje ikke å ha to tanker i hodet samtidig. Man skal selvfølgelig straffe, men i hvert fall med det rettssystemet man har i Norge, da, så er man avhengig av å rehabilitere også, så glemmer folk den delen av det i affekt. Tror du det er litt det, eller er det mangel på kunnskap, eller... Jeg tror jo det er jo et av de store problemene i verden, føler jo jeg. Det er denne type 1 og type 2-tenkinger som Kahneman snakker om, eller system 1 og system 2, den her. Veldig mange mennesker baserer det meste de gjør på denne type 1-tenkinger, som er den intuitive, umiddelbare responsen du har til et eller annet, som er den måten vi stort sett overlever, fordi vi kan ikke gå rundt og analysere alt kritisk hele tiden. Hvis jeg skal sette meg på den stolen, skal jeg først sjekke om man egentlig tåler et menneske, henger han sammen, det virker... Du stoler på at en stol virker, stoler på at dette bordet står stødig. Det er liksom den intuitive tenkingen som du må ha for å overleve. Men den der type 2-tenkingen, den der du tenker liksom et par skritt lenger, krever mye energi og tid. Og det er det som irriterer meg, tror jeg, når jeg skriver om ting som pedofili og sånn. Det er sånn, jeg har ikke satt meg ned og bare skrevet det som jeg kom på, fordi jeg hadde noen følelser om det. Nei. Jeg har jo hatt sannsynligvis samme tankene som andre tidligere, og det har skjedd flere ting jeg blogger om der jeg ikke, eller stort sett er det ting jeg ikke har blogget om, for det er ganske mange ting jeg har tenkt, fuck det, jeg skal skrive om, og så begynner jeg å researche, og så oppdager jeg at, oi, jeg tok jo feil. Hele poenget mitt er vekke, så derfor blir det ikke noe bloggpost. Og de bloggpostene ser jo ikke folk, for de eksisterer ikke, men det er derfor folk ofte tror at, å, du tror du vet alt, for det er du, nei, jeg har tatt feil mange ganger, men da blir det ikke noen bloggposten. Når jeg først skriver bloggposten, så er det sannsynligvis fordi at når jeg ikke har gått inn i researchen, så mener jeg, hevder på ingesetsmål at jeg er rett, men jeg mener at jeg er god nok dekning, for at sånn jeg oppfatter saken, så er det dette forskningen viser. Jeg glemte spørsmålet. Nei, altså, i forhold til om folk klarer å ha to tanker i hodet. Er det den type 2-tenkende? Jeg skulle ønske at flere gjorde det. For jeg skjønner jo at det er lett å reagere med hat og sinne og ville liksom. Det er jo et problem med vold, men hvis du går inn og ser forskning, og det er så vanskelig. Men, det er så kontraintuitivt, for hvis en flytter inn en nabo hos meg, når jeg hadde en yngre datter, så tenker jeg jo intuitivt at hvis han er vår og begått overgrep før, så vil jeg vede det.
Men det som er så jævlig vanskelig er at bare at jeg har den informasjonen gjør at jeg sannsynligvis vil behandle den personen annerledes. Og det vil sannsynligvis kunne gjøre ting verre, fordi jeg klarer ikke å invitere kanskje han på kaffe og se på han som et likestilt medmenneske, som en annen person. Ergo så vil jeg være en del av problemet. Det er derfor jeg mener at sånn, ja, jeg vil vite det, samtidig så vet jeg at, men jeg bør egentlig ikke vite det, for det er mye bedre for han og alle at ingen vet det, for da er det større sjans for at han kan rehabiliteres. Så det, men for å sette ting litt på spissen på akkurat den der da, altså si at, men vil det ikke være, altså sånn, jeg er jo helt enig i argumentet også, men det er et eller annet jeg føler med at man har jo et eller annet ønske om at man vil, for eksempel du som har en datter da, forsvare datter, altså passe på datteren din, og vil ikke da være litt, du ville jo tatt preventive grep hvis du visste at det var en pedofil som var naboen din i forhold til din, din datter, vil ikke da være nesten fordelaktig å kunne vite det sånn at du kan for eksempel informere datteren din for å forsvare eller henne, hvis det er en person som ikke er rehabilitert da, og kanskje også gjør han, sette han i situasjoner som gjør at jeg vet ikke om frist er riktig ord, men at du kan i hvert fall holde en dialog med datteren din sånn at det ikke blir satt i en posisjon hvor han har muligheten til å gripe eller følge i sine instinkter da. Det er lett å tenke sånn, men jeg tror det som er viktig å huske på, det er at overgrep mot fremmede barn nesten aldri skjer. Okay. Hvis noen forgriper seg for barnet ditt, så er det med en sånn 90%+ sannsynlighet at det er noen i familien. Okay. Det er nesten, altså den der stranger danger, den der klassiske, og barnet ditt blir kidnappet av en hvit bil på vei hjem fra skolen. Det har skjedd noen ytterst få ganger i historien, men stort sett alle overgrep blir begått av en far eller mor eller en onkel eller bror eller søster eller en tillitsperson, en håndballtrener eller et eller annet sånt. Nesten aldri er det en fremmed person. Så den beskyttende effekten av at du skal liksom fortelle datteren din om en helt random person er nok så liten, for risikoen for at den random personen vil forgripe seg på ditt barn er så mikroskopisk. Det er ikke fremmede barn de som regel tar. Selvfølgelig er risikoen der, den er ikke null. Men spørsmålet er også, du vekter det da, er den beskyttende effekten av det større enn den skadelige effekten av at den personen vil føle seg uglesett, og dermed har vanskeligere for å liksom føle seg som en del av samfunnet? For vi vet jo det med all kriminalitet, enten det er terrorisme eller hva det er, så er det jo alltid dette her utenforskapet. Ja, nå er det farligste med, hvis folk føler seg utenfor, så er det liksom snarveien til kriminalitet. Så jeg er veldig opptatt av det at jeg skjønner hvor vanskelig intuitivt det er, til og med for meg som holdt på å si kjenner fakta i saken, så er det vanskelig å overstyre det der instinktivt at du vil beskytte barnet ditt, og det er nok best å bare holde barnet mitt vekk for denne personen og informere alle om at denne personen. Men rasjonelt sett så vet jeg at jeg tror det faktisk gjør samfunnet verre eller gjør risikoen høyere. Ja, jeg tenker også da at hvis man ikke vet da, for eksempel at man får et godt naboskap og det er kaffe og det er middager, og da for eksempel barnet får en relasjon da, til den personen, da vil jo, altså, er det da, hvis jeg forstår riktig, da øker jo plutselig sjansene mer for at det eventuelt kan skje da. Kanskje. Ja. Men det er så individuelt at det er vanskelig å si. Du må liksom tenke i de store, litt sånn kategoriske imperativ, hva er det du ønsker at alle skal gjøre? Ja. Hvis alle gjør sånn at de liksom, med en gang du vet at noen ser begått overgrep, flytte inn i nabolaget, så blir alle informert, og du holder ungene vekk, så tror jeg det i sum vil gjøre risikoen høyere. Det ser vi jo da med den offentlige sexregister, sånn at det har den effekten. Det øger risikoen for at de føler utenforskap, ergo så er det større sjans for at de forgriper seg på noen. Samtidig som man alltid ser det individuelt. Jeg tror jo det at pedofili er jo i sin kok ned til sitt basic greie er jo bare at du har en seksuell preferanse for barn. Det betyr ikke at du er en overgriper eller vil forgripe deg. Akkurat som at jeg er en heterofil mann, betyr ikke at jeg går rundt og voldtager dame. Fordi ja, jeg har en preferanse for å ha sex med kvinner, men det betyr ikke at jeg samtidig er en voldtektsforbryter. En pedofil er heller ikke en voldtektsforbryter eller overgriper fordi de er pedofile. Jeg tror det må noe mer til, men definitivt så finnes det jo pedofile som er for eksempel narsissister. Og det er jo den farlige kombinasjonen, det å mangle evnen til empati og være pedofil, det er da du er farlig.
Og det er jo deg du ser du sjelden klarer å behandle i noen grad heller, for det er deg klarer ikke å se konsekvenserne av det de gjør. Og en skal jo ikke glemme at pedofili er jo ikke ekstremt sjeldent. Nå strides jo de lærde om hva tallene er, men det kan fort være snakk om 1% eller mer av befolkningen. Ja. Og da vil du få, når noen av deg igjen da er narsisistiske trekk og mangler empati, og, eller har hatt en vanskelig oppvekst selv, der de ikke har fått kjærlighet og ikke skjønner konsekvenser. Altså, det er de kombinasjonene som er farlige. Jeg mener, de folkene som jeg snakker med som er pedofile, er jo ufattelig empatiske, reflekterte individer, som for eksempel hører på podcasten min, som er ganske nerdete opptatt. Altså, det er folk som har de samme interessene som meg om vitenskap og forskning, og vil liksom, jeg kjenner ikke de personlig, jeg har aldri møtt de, så jeg må bare stole på det de skriver til meg. Men det, jeg oppfatter ikke det som de farlige pedofile. Jeg tror det er mer pedofile som da er mindre empatiske og mindre reflekterte. Så jeg tror det er viktig for folk å skjønne det. Det er litt som at hvis du er en heterofil mann, så vil du sannsynligvis heller ikke volte med mindre det er visse faktorer på plass. Enten at du er narsisist, mangler empati, ikke skjønner, eller er ekstremt beruset, whatever. Igjen så er det liksom depresjon, det er psykiatri, det er et eller annet forkvaklet kvinnesyn. Det er mange ting som bygger klosser som må på plass før du forgriper deg på noen med liksom overlegg. Jeg tror jo en stor del av voldtekter ikke er gjort fordi noen vil skade noen. Jeg tror det er fryktelig mye voldtekter som er bare klønetred. Du gikk over grenser, du skjønte ikke spillereglene. Ikke at det gjør det greit, for det er ditt ansvar å skjønne de spillereglene før du har sex med noen. Det er ditt ansvar å ikke være så full når du har sex med noen. Men jeg tror det er viktig å skille mellom den ondskapsfulle, de der jævlene som liksom får et kick over å være voldelig og ta det de vil ha, og de som voldteg, holdt å si, uten at de egentlig ønsker å skade noen. Og det tror jeg gjelder innenfor alle disse tingene. Så det er så mange nyanser her som jeg synes er fryktelig interessant å se på. Og jeg føler det er så mange som bare kategorisk plasserer folk i enten er du monster, eller så er du en bra person. Jeg husker jeg hadde lyst til å skrive en roman en gang om der premisset var liksom en eller annen fyr som har gjort de mest... Jeg tror jeg tenkte på Utøya. Det er sånn her som campinggjestene som kjørte ut i båt og redde folk for Utøya og fikk liksom kongens fortjenstmedalje eller hva de fikk. Følte en sånn person som alle bare synes er en helt, og så kommer det frem at han har jo forgrepet seg på en unge. Hvordan tolker du et sånt menneske da? De er liksom den største helten, risikert livet sitt for å redde masse barn. Men de har jo forgrepet seg på et barn. Ja, ja, ja. Jeg synes det er så interessant, for det folk er så lett for å klassifisere folk som enten gode eller onde. Men vi er jo så komplekse. Jeg tror alle har gjort jævlige ting, men vi har jo gjort fantastiske ting. Ingen er bare en ting, liksom. Nei. Men det er litt interessant forhold til, sånn som, det er kanskje fordi du sitter på den faktaen du gjør og kan forskningen rundt det. Men jeg må bare merke at, jeg tror på en måte at, og det er sikkert fordi jeg har mangel på kunnskap da, muligens, men jeg bare merker at hvis jeg skulle chatte med en som sa til meg at han var pedofil, så tror jeg det hadde slitt med å ikke ha noen fordommer mot den personen og tenke automatisk da at det her er ikke en bra person. Var det noe du møtte på, eller var det rett og slett bare fordi du satt på den informasjonen du gjorde, så du klarte å ha et slags åpent sinn i forhold til de personene? Jeg vet ikke hvorfor jeg er sånn. Jeg tror meg og samboeren min, Tone, er ganske like der. For meg er sånn begge to som finner bare folk ufattelig interessante. Jeg mener, hun har jo en podcast, Nerve, der hun snakker om liksom, psykisk helse, og har vært innom, tatt opp noen litt sånn tabu-tema, og fått noen mailer fra folk som er ganske weird. Jeg har en som skrev om at han kutta av seg biter av kroppen og spiste de og sånn. Og det er sånn instinktivt. Jeg tror det er mange som føler avsky og liksom tar avstand fra folk som er såpass spesielle. Meg og hun er bare sånn med en gang sånn, jeg synes dette er en fantastisk person. Interessant. Ja. Hva er det som gjør dette? Hvorfor er denne personen sånn? Jeg tror ingen noensinne, for jeg har hørt mye rart, fordi jeg er en veldig åpen person. Og jeg opplever ganske mange som forteller meg ting som de aldri har sagt til andre. Jeg tror det er ingenting du kan fortelle meg som gjør at jeg tenker sånn, åh, med mindre du stemmer FRP, kanskje. Det er det. Det er det grensa går. Jeg vet ikke hvorfor jeg er sånn, men jeg blir bare interessert alltid. Jeg er sånn, åh, dette vil jeg høre. Og jeg er på en måte takknemlig for at
de vil åpne seg til meg, hva gjør at jeg fortjener den tilliten? Mm. Føler jeg at de fortjener en tillit tilbake igjen? Det er jo men jeg vet ikke om kanskje om modig er riktig ord, men du må jo på en måte hvordan skal jeg forklare det, at du må på en måte ha eller, skjønte du da at det her kom til å skape problemer for deg? Nei. Og igjen, jeg mistenker at jeg er på autismespektret. Ja. og det er jo gått veldig sakte opp for meg. Jeg blir 50 nå øyeblikk, og det er litt sent å kanskje oppdage det. Men for jeg har jo hørt det, sånn som da HPV-vaksinen ble innført i Norge, så skrev jo hun som var redaktør, Charlotte Haug, en redaktør i tidsskrift for Norske Legeforening. Hun er jo liksom ekspert på virologi og så høyt utdannet på dette feltet, så skrev hun en artikkel i New Scientist eller noe sånt, der hun var kritisk til HPV-vaksinen. Og så endte jeg opp med å blogge om det og sier nei, du tar feil på dette, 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 det er ikke det forskningen viser. Og så fikk jeg det jo på trykk i tidsskrift for Norske Legeforening, og da var folk sånn, yes, du er modig, som liksom bare går rett i strupen på redaktøren i tidsskrift for Norske Legeforening. Jeg har aldri skjønt det, for det er sånn, nei, men det hun sa var jo feil, da må jo jeg korrigere det. Så jeg klarer ikke å sette meg inn i mentaliteten. Jeg vet ikke om det er en sånn autisme-greie for meg, at det er bare sånn, hvorfor er det galt? Du sa jo noe galt, da må jeg kunne si at det er galt. Og det at noen mennesker tenker sånn, nei, det er ikke min plass å gjøre det, liksom, og nei, hun er liksom mye... For jeg tenker, ja, de fleste vil nok tenke motsatt av det, da. Altså, i hvert fall hvis det kommer til betente temaer, at det her er ikke min plass, her skal ikke jeg uttale meg, altså sånn. I redd for kanskje konsekvenser av og etterspill av hva det kan skje da. Men jeg har jo hatt det privilegiet at jeg drev mitt eget firma i 25 år ja. Og ikke hatt noen å svare til. Jeg er min egen sjef. Det hadde nok vært vanskeligere da jeg var ansatt i liksom DNB eller et eller annet og skrive bloggposter om pedofili. Mm. Du hadde nok måtte være litt mer forsiktig med liksom, hva kan jeg egentlig si. Så jeg er veldig glad for at jeg har hatt den friheten, og den er liksom, det er jeg klar over, det er et privilegie, at jeg har hatt mulighet til å skrive akkurat det jeg vil, uten at jeg trenger å føle at jeg må stå et ansvar for noen andre enn meg selv. Nei. Men sånn, når du da i, når det, sånn da, når bloggen er på høyden, høyden, og du har det samarbeidet med Nettavisen, du vant jo blant annet en, har vinnet, hva jeg vet, Vixen Award, ja, for, var det sterke meninger? Året sterke meninger, og så var det en annen pris, Tordenbloggen i 2010, ja. For de tingene der, men sånn som på det tidspunktet der da, sånn som jeg forstår det, som du også skrevet en bok om da, som heter Placeboeffekten. Placebo-defekten, ja. Altså, så virker det som at du alltid har hatt, og du bare snakket om det når du gikk på skole som ung også i utlandet, at det virker som alltid at en sånn kritisk tenkning og et behov liksom for å vise til forskning og vitenskap, og du har alltid vært en kritisk tenker. Er det riktig, eller hvordan? Jeg tror ikke jeg har fått det fra faren min, for han var jo en fyr som alltid, jeg mener han er jo høyt utdannet, og var alltid en fyr som stilte spørsmål ved alt, som var litt irriterende for meg. Jeg har prøvd å ikke gå helt i hans fotspor. Jeg synes det var på en måte så er det en god ting, for jeg lærte nok det. For når jeg var unge og kom og sa pappa, bla bla bla, så var det sjelden han sa liksom, å, det var bra tenkt, eller det var bra, men det var alltid sånn, ja, men har du tenkt på ditten og datten? Det var liksom, han var aldri enig, det var alltid et men. Ja. Og det er på en måte en god ting, fordi det lærte meg å tenke kritisk, men jeg prøver ikke å være sånn med datteren min for mye. For jeg følte nok jeg fikk litt for lite positiv anerkjennelse. Ja. Det var liksom alltid sånn, jeg kunne aldri bare si, å, det var bra, det var alltid sånn, men har du tenkt på at... Så tenkte jeg der det kom ifra. Men jeg tror jeg er veldig glad for at jeg alltid har hatt veldig låg selvfølelse. Som gjør, for jeg synes det er litt interessant med den der debatten som har vært nå med disse politikerne som har fusket litt på sine masteroppgaver og sånn, og ikke referert ting. Det første er jo at jeg er livredd for å kopiere noen. Jeg er så redd at når jeg skrev for eksempel den boken, Placebo-defekten, så jobber foreningen Skepsis med å gi ut en sånn bok om kritisk tenking eller et eller annet. Og den kom ut før min bok, og da var alle sånn, ja, du leste den, og jeg burde lese den, for jeg satt i styret i Skepsis en bitteliten periode.
Men jeg ikke taler om at jeg skulle lese den boken. Jeg har ikke lest, jeg leser ikke den der Snåsa-koden av han Christian Gunnarsen, som jeg jo toucher litt innom de samme temaene og sånn. Jeg er så redd for at hvis jeg skriver noe, så må det komme fra mitt hoved. Hvis jeg leser de tingene der, så er jeg så redd for å bli påvirket. Og sånn er det i bloggen min også. Hvis jeg mistenker at jeg kan ha plagiert noen, så er det helt uaktuelt å skrive det. Det er derfor det er litt synd hvis folk kontakter meg og sier «Hei, kan du skrive om dette?» eller sånne ting. Hvis de har masse tanker om det fra før, så er det sånn «Nei, da kan ikke jeg skrive om det», for da har jo de tenkt de tankene. Da er det ikke mine originale tanker lenger. Da er det liksom materialet tainted. Da er det. Og så er det den der manglende selvtilliten som gjør at jeg må ha kilder på alt. Det er det som er så morsomt med de der masteroppgavefusker, at ikke de har det instinktive følelsen av at jeg må jo ha en referanse på dette. Ja. Og når jeg skrev den andre boken min, håndbok i krisemaksimering, ja, da fikk jeg jo tilbakemeldingen fra redaktøren at du må stole litt mer på deg selv, Gunnar. Hvis du skriver at himmelen er blå, så må du ikke gi en vitenskapelig referanse som sier at jo da, himmelen er blå. Folk stoler på deg. Mm. Og det er mitt problem. Altså, nei, hvis jeg påstår et eller annet, jeg vil ikke at folk skal tro på meg. Jeg er jo ikke en ekspert på dette. Jeg har jo bare gjort en slags journalistisk jobb der jeg graver i materialet og prøver å finne ut hva kan jeg finne ut. Så du vil jo ikke finne en eneste bloggpost der jeg påstår et eller annet, men ikke lenke til en vitenskapelig artikkel eller en eller annen artikkel, fordi jeg ikke stoler på meg selv, jeg er livredd for å ta feil, og jeg vil ikke at folk skal tenke at, og det er jo det jeg alltid har sagt med bloggen min, at den har liksom flere nivåer. Det ene er jo, jeg undersøker en påstand eller flere, og så har jeg en konklusjon. Men det viktige er jo ikke om folk er enige i konklusjonen min. Det vil folk skal lære av bloggen er jo prosessen. Og det tror jeg mange har lært der, for jeg har jo fått veldig mange tilbakemeldinger for folk, liksom at, å, det var du som lærte meg å tenke kritisk, og etter jeg begynte å lese bloggen din, så har jeg jo begynt alltid å sjekke kilder. Det er jo det jeg vil folk skal lære. Det kan godt være at jeg er feil, men jeg har i hvert fall gjort en prosess der jeg researcher det, lenker til mine kilder, latt alle ha muligheten til å dobbeltsjekke at alt jeg skriver er korrekt. Og hvis da noen sier at du, dette er faktisk feil, og gir meg kilder på det, så korrigerer jeg det. Og jeg har jo skrevet to bloggposter der jeg har oppsummert sånn, dette er ting jeg tok feil om. Og så har jeg skrevet bloggposter, sånn, dette skrev jeg da, viser seg å være feil. For det er jo den gjennomsiktigheten her, at jeg vil liksom være åpen om at dette, og hvis jeg har skrevet ting som er feil i bloggen, det har skjedd et par ganger at jeg har fått mail kanskje årevis etterpå, at du, den der bloggposten fra 2013, der skriver du sånn og sånn, det er jo ikke egentlig korrekt. Da har jeg jo passet på at jeg går ikke inn og liksom reviderer historien med å bare fjerne det og så fikse det og la det som ingenting har skjedd. Nei. Da har jeg prøvd å la det stå med en gjennomstrege, altså en parentes, oppdatering, dette viser seg å være feil. For jeg vil at den prosessen skal være gjennomsiktig, at ja, jeg skrev noe som var feil, og det står jeg for. Men her er det korrekte. Og da er det i hvert fall, i motsetning til hvis man ikke refererer til kilder av åpenhet om det, så er det jo mye vanskeligere å faktisk sjekke om, om det er rett eller feil. Da. Det er i hvert fall, ser man i hvert fall gjort et ærlig forsøk på her, i hvert fall jeg viser det mine kilder, her er det jeg baserer min argumentasjon på. Det merker jeg jo etter placebo-effekten, for jeg tror det er en av sånn 450 referanser eller noe sånt. Og da var det et par ting der som jeg tydeligvis har skrevet, og ikke hatt en kilde på. Og så kommer det noen etterpå og sier, du skriver sånn og sånn der, hvor er du det ifra? Og så er det sånn, fuck, den kilden, jeg hadde jo en kilde, for jeg har jo fått det fra et eller annet sted, men den er ikke gjengitt i boken, og nå husker jeg ikke lenger hvor jeg fant det. Og det er jo det verste, for da kan ikke jeg sjekke om jeg egentlig hadde rett eller ikke. Nei. Og derfor har jeg nok enda mer kilder i den andre boken. Ja. For da vil jeg, og da gjorde jeg jo en mye mer omstendelig prosess, med at jeg lastet ned alle artiklene offline, sånn at jeg, uansett om de forsvinner fra nettet senere, så kan jeg fortsatt, så har de bardisken min. Ja. Så der vet jeg at hva eneste ting som står, da kan jeg liksom gå inn og si jo, det jeg henter her ifra. Men hva var det som gjorde at du ville, at du ville skrive akkurat den boka der, om sånn, det er jo på en måte en placebo-effekten, altså det er jo, vil si at det er en slags, du har opptiktet en fiktiv karakter, som du liksom utforsker temaer om alternativ behandling og alternativ medisin med, og tar på en måte en gjennomgang i de ulike, altså behandlingsmetoder, om det kan skade, og du starter blant annet boka med at
På en tur på alternativ messa, da det er deg da, men kan du liksom, når var det liksom du fattet interessen for en alternativ behandlingsmetoder og medisin, og hva er det som gjorde du ville skrive den boka? Nei, som jeg nevnte litt tidligere, når jeg begynte å skrive bloggen, så var det mye religion og sånn, og så kom jeg litt inn på dette med pedofili og sånn, for jeg syntes det var kontroversielt, og litt narkotikapolitikk og sånn. Men så var det en reklame på TV2, jeg tror det var jo der Inger Lise Rypdal, som reklamerte for en eller annen krem eller kosttilskudd eller et eller annet, som garberer hår og negler, bla bla. Og så fant jeg ut, la meg sjekke om dette stemmer, for det hørtes liksom for godt ut til å være sant. Og der startet jo min karriere, holdt på å si, som faktasjekker, i den forstand at jeg prøvde å finne forskningen som det ble referert til på nettsidene til denne produsenten, og leser den, og i starten så skjønte jeg ikke mye når jeg leste en vitenskapelig artikkel. Det var sånn, Jesus, det går langt over meg. Men jeg var liksom sånn, dette skal jeg lære meg. Og nå har jeg jo sikkert lest tusenvis av vitenskapelige artikler, og blitt relativt flink til å liksom fort se svakheter i forskning, eller hvor liksom de røde flaggene er og sånn. Så det var litt der det startet med liksom kosttilskudd, og jeg begynte å skrive om VitaPro. For det er jo noe du har i boka, og det virker for meg. Ja. Det var jo VitaPro sitt slagord. Og da de startet, så hadde jo de vist deg til nettsidene sine, og sånn, det er 100 vitenskapelige studier som viser at dette virker. Ja. Men det er ikke lov, ifølge norsk lovverk om markedsføring av alternativ behandling, og sånn, så er det ikke lov å vise til vitenskap. For det visste at det virket, så hadde det ikke vært alternativt. Så per definisjon så kan du lure folk, for det er lett å cherrypicke studier som viser en effekt, og det avslørte jeg jo flere ganger i bloggen min, at masse sånn medikamenter eller kosttilskudd mot hårtab eller negler eller sånn, nesten alle viser seg til slutt å være laget av en fyr, Erling Tom, tror jeg han heter, doktor Erling Tom, en norsk gammel avdanket forsker, som tydeligvis nå driver en business med å produsere sånne studier, som alltid har liksom 50 deltakere. 25 av de fikk dette greiene, 25 fikk ikke, eller en placebo. Alle ender opp med å være positive. Sånn, alle var fantastisk, dette virker. 10 år senere, eller sånn, så kom vel forskning.no med akkurat det samme, da de fant ut at doktor Erling Tom var en fyr som, og det irriterte meg litt at de ikke refererte til bloggen min, for det avslørte jeg 10 år tidligere, at det var han som satt og masseproduserte disse studiene. Men jeg fant jo det veldig interessant. Så jeg bevegte meg litt innover på alternativ behandling gradvis, og så skrev jeg den vaksinebloggposten som var så lang, som ble populær, og da fikk jeg liksom blod på tann. Men jeg klarte jo å endre ting, merket jeg, for når jeg skrev om VitaPro, og begynte å sende klager til VitaPro, så sa dette her er ikke lov, her er lovverket, dere ikke lov til ditt og datten, så endte det opp med at de fjernet dette fra nettsidene sine. Ja, jeg gjorde det, ja. Og så begynte jeg å ta for meg et kosttilskudd som heter Nuform, tror jeg det heter, som senere ble avviklet, fordi etter at jeg hadde blogget om det, så gikk mattilsynet inn og tok de. Så de måtte bare legge ned. Og det var nok første gang jeg oppdaget, oi shit, jeg kan faktisk gjøre en forskjell når jeg går inn og ser på de her tingene. Det var vel noen slankemiddel eller noe sånt, jeg husker ikke hva det var. Så da fikk jeg litt blod på tann og begynte å skrive litt mer og gradvis mer og mer om alternativ behandling. Den boken var det jo ikke jeg som ville skrive, det var jo humanistforlag. Ja. Som tok kontakt med meg, fordi de da hadde sett og skrev om alt dette i bloggen, og trodde jeg kunne være en person som kanskje kunne skrive i sånne bok, så de kontaktet meg, og spurte om jeg ville skrive en bok om alternativ behandling. Og den opprinnelige versjonen av boken, da hadde jeg liksom satt opp en lista over sikkert sånn 40-50 alternativ behandling, og tenkte jeg skal ta for meg en etter en, og bare sjekke liksom hva. Boken endte jo opp med å bli veldig annerledes, ja. For nå ble det jo mer enn, men det er jo en bok som er blitt lest av alternativtilhengere og sånn, og blitt sagt at en sånn blurb som noen kom med på Twitter om at det endelig en ikke arrogant eller en sympatisk bok eller et eller annet om alternativ behandling. Fordi det er jo et mål, det er jo ikke en bok. Jeg har tatt for meg 3 alternativ behandlinger, og kun deg egentlig. Ja. Og det er kiropraktikk, homeopati og akupunktur. Ja. Og de er jo ikke tilfeldig valgt, de er jo valgt fordi de er liksom på hvert suspekt, og du er homopati som praktisk talt er religion, det finnes ingen evidens for at det virker, ja, det er ingen teoretisk grunn til at det skulle virke, så det er liksom helt der ute. Og så er det jo kiropraktikk, som jeg føler er liksom veldig få ser på som alternativt. Ja, det, ja, ja. Og så er det på midten akupunktur, som er liksom en liten fod innenfor, det blir brukt litt på fødestue, og det er liksom ikke helt, og det er ikke helt, det er plausibelt at det skulle kunne virke,
fordi du gjør jo noe fysisk, du stikker noe i kroppen, og det kan ha fysiologiske effekter. Sånn. Så jeg ville ta de tre, da, et som er helt ute, et som er egentlig inne, og en som er litt sånn i grenseland. Og så går jeg ganske grundig inn i historikken på hver av de. Det er veldig interessant, det, du har det med makumentur, og helt tilbake til Mao og propaganda, den delen der var veldig, altså sånn, ja, veldig, veldig interessant at det stammer helt tilbake til, fra den delen da. Det var ikke at jeg visste så mye om det, men det var ikke klar over det. Nei, det er jo så interessant, for akupunktur blir jo gjerne solgt som sånn, å, det er 4000 år gammel, liksom, fordi det er gammelt, så må det virke, eller så hadde folk sluttet å bruke det. I realiteten så hadde jo alle sluttet å bruke det. Det var ingen i Kina som brukte akupunktur lenger, for det funket ikke. Men så kom jo kulturrevolusjonen, og Mao hadde et behov for å vise Vesten at vi har vår egen medisin. Så han innførte jo det som lov, at de skulle bruke akupunktur igjen. Men til og med den, i dag, det skrev om i bloggen også, hvis vi ser på undersøkelser i Kina, sånn, hvor mange er det som bruker tradisjonell kinesisk medisin? Veldig, veldig få. De som gjør det, enten de som er så fattige at de ikke lever i nærheten av et sykehus, ikke noen alternativer, eller de som er så privilegierte at de kan bruke det til liksom livsstilssykdommer, eller mer som en sånn kulturelt, ritualistisk greie, tradisjon. Men med en gang folk faktisk blir 20, så går de jo på et vestlig sykehus og får vestlig medisin hvis de kan. Og det er jo gøy at liksom akupunkturen nesten var død ut frem til begynnelsen av 1900-tallet, så ble det liksom innført igjen, og så var det noen amerikanske journalister som reiste til Kina, og så ble de lurt og tror at det virker, så gikk de hjem og skrev i New York Times, eller hvor det var, at åh, akupunktur. Men liksom sånn øreakupunktur, som jeg tror mange tenker at det er liksom tusenvis år om at det ble oppfannet av en fransk mann på, de var det, 40, 50, 60-tallet, jeg husker ikke lenger. Men det er liksom en europeisk oppfinnelse som er mindre enn 100 år gammel. Og du kan jo ikke ha hatt akupunktur i Kina for 4000 år siden, for det gikk ikke an å produsere sånne nåler. Man hadde ikke teknologien til å lage så tynne nåler før, bare for 300 år siden. Så det de kalte akupunktur i den tiden var jo at de tok en tresplint eller et eller annet og stakk hål på bylle der det kom ut puss og sånn. Ja. Men det er jo ikke det vi kaller for akupunktur i dag. Nei. Så akupunkturen er jo ikke veldig gammel egentlig. Men jeg har et inntrykk at det er fortsatt ganske utbredt i Norge og mange som bruker det. Ja, det går litt opp og ned. Jeg minner om at nå er det en stund som jeg har sett på tallene. Men det var jo nettopp en artikkel i fjor om at truen på alternativ behandling i Norge er jo stupt radikalt. Ja. Som jeg tror jeg ble oppringt til NRK eller sånt, og uttaler meg om hvorfor trodde jeg det. Ja, det er jo vanskelig å vede. Jeg tror jo det er summen av at vi har vært mer... En del av det er nok bare internett. Folk har plutselig fått mer informasjon om dette. De kan finne mye kritisk informasjon hvis de søker. Jeg ser jo folkeopplysningen på TV, spesielt sesong 1, som spesifikt gikk på dette med alternativ behandling. Jeg håper jo og tror at bloggen min har hatt en effekt. Andre bøker som er skrevet av andre, Foreningen Skepsis. Så det var mye på en måte. Jeg tror før 2010-ish var det ikke så mye kritisk om alternativ behandling. Men etter de siste 15 årene omtrent, så er det jo også ganske mye. Og det gjør jo at tiltruende sunker ganske dramatisk, så det er jo ikke, det er ikke mange som bruker det. Jeg husker jeg skrev en artikkel en gang, for jeg svarte på en eller annen leder i akupunktørforeningen eller sånt, som prøvde å rosemale det, liksom at pasientene var så fornøyd. Og så fant jeg en studie som Norsk Akupunktørforening selv hadde gjennomført, med liksom tilfredsheten av akupunktur. Og det var den, jeg husker ikke tallene lenger, det er lenge siden, men når du så på hvor mange som prøvde det en gang, så er det jo et tall, men når du ser på hvor mange som prøver det to ganger, så er tallet ekstremt mye lavere. Ja, ja. Som vel betyr at de fleste ikke egentlig føler at det er så mye effekt. Nei. Men det jeg ikke var klar over som... Det er jo ikke ditt utsagn i boka, som jeg synes var litt interessant, så er det på en måte at i forhold til lovverket i Norge, jeg vet ikke om det kanskje har endret seg siden din bok kom ut, men at Norge faktisk har et av de mest liberale lovverkene for når det kommer til alternativ medisin da, i Europa? Nei, det gjelder fortsatt, så vidt jeg vet. Jeg skriver vel det sitatet som er fra Vinjar Fønnebø, vel? Ja, Vinjar Fønnebø, ja. Som da var leder for NAFCAM, som er den. Hva er det? Norsk Akademi for Alternativ og Komplementær Behandling, eller noe sånt. En statlig organ som skal liksom undersøke. Og de er jo egentlig veldig pro- alternativ behandling,
Og han uttalte vel at i Norge kan hvem som helst behandle hvem som helst med hva som helst for hva som helst, eller noe sånt. Og når han var på reise til og med i Korea og Kina, sånn, så var folk der sjokkert over at det var så liberalt i Norge. For det står i boka di også, og til og med de jeg var overrasket over. Det er liksom ingen regulering. Men er det litt sånn her, for du nevner jo i boka også, når du er på den alternativmessa, at siden vi snakket om Kina, som du sa, at det virker som, hvor du sier vel noe sånt som, jo lengre øst kommer fra, jo bedre er det. Ja. Er det på en måte en sånn gjennomgang, føler du, du går helt inn på det i boka, som er alternativ medisin, at du får en slags, blir opphøyd da, bare for at du kommer langt bortenifra, og som du sa, 4000 år gammelt og sånn, er det... Jeg tror jo mange lar seg lure av det, at det er litt eksotisk, hvis det er gammelt, hvis det er naturlig. Det er liksom de der salgstriksene der, så må det være bra. Som jo ikke gir mening i det hele tatt. Men det er nok noe i det, ja. For da, så er det jo, som jeg tenkte jeg skulle spørre deg om, for det er jo, det står jo også sånn, hva er det du skriver for noe, at når du er på den alternativen jeg sa, med den, det er en medaljong, altså det er en turkis medaljong, det, jeg vet ikke om det, jeg husker ikke om det var der, eller om det er noe du sier på for humorens del, om at en turkis medaljong fra Himalaya, hvis det var dårlig ekteskap på en måte. Også da, når vi da kommer spoler noen år frem tilbake, eller frem i tid da, når vi da får for eksempel når Shaman Durek blir en del av kongehuset, og så kommer korona, så kommer da, han selger jo medaljonger da, som skal kurere covid-19 eller korona. Altså, hvordan var det for deg da å se det så mange år etter du hadde skrevet boka og akkurat hadde tatt opp den problematikken da? Nei, det endrer seg jo aldri. Nei. Jeg mener, det er jo det som er det triste med sånn som vaksinemotstanden under pandemien nå, er jo at det er ikke et eneste argument mot covid-vaksinen som er unikt. Vi som har skrevet om dette i mange år, ser bare at det er bare en sånn rehashing av de samme gamle. Jeg mener, alt som blir brukt om koronavaksinen ble jo brukt om MMR-vaksinen etter Andrew Wakefield klarte å stigmatisere den på slutten av 90-tallet. Så det går, du føler det er sånn sinking duck-greie at du klarer å bekjempe den liten periode, og så glemmer folk etter noen år, og så kommer de samme greiene på nytt igjen. Og det er sånn, Jesus, må jeg si dette på nytt? Og det er jo litt av grunnen til at jeg ikke blogger så aktivt i det siste, for det kom jo til et punkt der det var sånn, jeg har sagt alt dette før. Ja. Det kommer jo aldri noen ting nyttig for den fronten. Hvis du bare går i arkivet mitt, så finner du at jeg har en eller annen blogg på som allerede har tilbakevist dette. Men nå har liksom folk glemt det, og så begynner de med det igjen. Så det, jeg vet jo ikke om du noen gang kan vinne den kampen. Målet må jo være at du tar det ved roten, som er å lære folk å tenke kritisk på eget initiativ. For det var jo også det, du avslutter jo boka litt med vaksinmotstand og den biten der, og sånn, det må jo virkelig, nå har ikke jeg noe tall på det, kanskje du har det, men det må jo virkelig ha fått en oppspinn igjen, da, som du nevner under covid, da. Og de ulike tingene, så er veldig, veldig mye av det blitt på en måte motbevist og sånn, men har det vært noen argumenter for eksempel mot covid, ikke at det, jeg vet ikke, jeg må en mot covid-vaksine for eksempel, som har vært reelle eller noe sånt, da, har det vært noen gode argumenter, eller er det rett og slett bare de samme som du nevnte, de gamle argumentene som ikke fører noe vei? Det blir jo litt sånn med vaksinemotstand at de kaster jo ut alle skrekkscenarier som finnes. Ja. Og hvis det var en av de tilfeldigvis slår til, så er det sånn, ja, hva er det vi sa? Det var jo veldig sånn under svineinfluensapandemien, når den pandemrix-vaksinen viser seg mest sannsynlig. Vi har jo enda ikke sånn 100% sikre data på det, men det er veldig sannsynlig at den førte til narkolepsi hos enkelte. Så var jo vaksinemotstanderen der med en gang, ja, hva er det vi sa? Men sånn, det var ikke en av dere som mistenkte at denne vaksinen spesifikt, og kun i Norge og Sverige, kunne føre til narkolepsi og noen få. Det var en helt uventet bivirkning for alle hold. Men det er klart, hvis du bare sier at vaksinen alltid er farlige, hvis et eller annet oppstår, så vil jo de si de hadde rett. Og det er frustrerende. Fordi det er jo så viktig å huske på at alle legemidler har bivirkninger. Det finnes vel ingen vaksiner som ikke har skadet noen opp gjennom tidene. Det vil jo alltid være en sånn risiko versus nytteperspektiv på all medisinsk behandling. Og så må du, jeg mener, har du
alvorlig kreft, alvorlig fremskreden kreft, og du får cellegift, så er jo cellegift en helt grusom behandling. Mm. Du vil jo aldri gi det til en frisk person. Men hvis alternativet er at vi ikke gjør noe, denne personen dør om 3 uker, så kan du tillate det. Men for eksempel vaksiner, gir du jo, det er jo det som er unikt med vaksiner, at du gir jo det til friske personer. Ergo så blir nytterisikoperspektivet ekstremt sensitivt. Du kan egentlig ikke tillate nesten noen bivirkninger. Fordi alternativet er ikke nødvendigvis verre hvis ikke den personen ender opp med å bli smittet likevel. Så derfor er jo kriteriene for å bruke sånne vaksiner er jo sinnssykt strenge. Og nå ble det jo nettopp gjennomført en stor studie på nesten 1 milliard mennesker, der de nå så på covid-vaksinene i alle land, eller mange land, og fant jo det med stort sett visst de fra før, at det kan gi en liten for høy risiko etter spesielt andre doser av Moderna-vaksinen for unge menn for myokarditt og perikarditt. Men det var vel også det at i forhold til myokarditt, at at det kunne være, vaksinen kunne føre til litt høyere risiko for det, men risikoen ved å få covid og få myokarditt var vel enda høyere igjen? Mye høyere. Ja. Og det er jo det jeg tror folk må forstå, at hvorfor får vi bivirkninger for disse vaksinene? Jo, fordi de trigger en immunrespons. Og den immunresponsen kan være skadelig for kroppen av og til. Du kan få en infeksjon i hjertet. Du kan få forstyrrelser i blødninger hos menstruerende kvinner. Men hvorfor får de det? Jo, for det er en betennelsesreaksjon, en immunrespons som blir trigget av vaksinen. Hvorfor blir det det? Jo, for han etterligner jo viruset. Når du får viruset i deg, så får du jo 100 000 ganger mer av det, sikkert mer, av disse proteinene i kroppen, som vil føre til en mye kraftigere immunrespons, som dermed vil gi de samme bivirkningene bare mye, mye oftere og mye, mye kraftigere. Og sånn er det jo for eksempel med myokarditt. Det er jo det at, ja, der er, jeg husker ikke tallene lenger, men det er veldig sjeldent, men det er en liten for høyere risiko. Men du kan vel, utenfor det siste, så hvor Anne Spurkland sa, internasjonalt så tror jeg du kan telle mindre enn 5 tilfeller der de mener at det er ført til dødsfall. Og husk på, vi har gitt, hva er det, 13 milliarder doser eller noe sånt av covid-vaksinen, og du finner kanskje 5 dødsfall som de mistenker kan være knyttet til myokarditt ifra vaksinen. Mens myokarditt generelt sett ifra vaksinen er en veldig mild form, der de fleste får en eller annen enkel behandling, og så er de kanskje på sykehus en dag, og så går det bra med dem. Så det er både sjeldent, og det er en mild form. Mens myokarditt etter å ha fått covid-19, har ført til mange dødsfall, og har ført til veldig mye mer alvorlige hjertetransplantasjoner, og alt mulig rart. Det har vi jo aldri sett etter vaksinen. Jeg skulle ønske folk forstod det, at når du får bivirkninger fra vaksinen, så er det jo nesten aldri fordi vaksinen inneholder farlige kjemikalier. Det er ikke det som skader deg. De er trygge, det er kjemikalien. Det som skader deg er at vaksinen gjør det han skal, trigger en immunrespons. Men hos noen mennesker så kan den immunresponsen faktisk gjøre skade på kroppen. Men da må du huske at den immunresponsen får du jo ganger 1000 hvis du faktisk får i deg det viruset og ikke har vaksinert deg på forhånd. Ja. Så jeg tror ikke du finner en eneste bivirkning ifra vaksiner som ikke du også finner. Jeg mener, jeg skrev om det lenge før pandemien, så skrev jeg om for eksempel jeg tror det er med MMR-vaksinen, jeg husker ikke helt nå. Jeg tror det er med MMR-vaksinen som de fant ga 4 til 7 ekstra tilfeller per million vaksinerte nå står det stille for meg. En autoimmun sykdom som jeg har på tunga, men ikke kom på. Men i hvert fall en autoimmun sykdom. Og da var det jo mange, husker jeg, for noen år siden, vaksinemotstandere og sånn. Nei, det var ikke MMR, det var influensavaksin. Ja. Influensavaksin. Det var sånn, du må ikke vaksinere deg mot influensa. Den øker jo risikoen for den autoimmune sykdommen. Og det stemmer ifølge forskningen. Det de ikke sier er at hvis du får influensa, så er det 10 ganger høyere risiko for å få den noe sånt som det. Jeg husker ikke spesifikke tallene. Men poenget er at risikoen er veldig mye høyere hvis du får influensa. Og det kan du gjøre med alle disse tingene. Du kan peke på en bivirkning fra vaksinene og si ja, den er der. Men hvis du får sykdommen, så kan du sannsynligvis gange den risikoen med 10 eller 100 eller 1000 eller et eller annet sånt for samme bivirkningen. Og selv om du da tar høyde for at ja, men ikke alle blir smittet, selv om du bare tar den prosentandelen og tar det regnestykket, så er fortsatt risikoen mye høyere ved å ikke vaksinere seg.
Og det er jo det som er paradokset, at du kan peke på en hvilken som helst bivirkning fra vaksinen, nesten uten unntak, så vil fortsatt risikoen være høyere hvis du ikke vaksinerer deg. Og det er vanskelig for folk å forstå. Men tror du på en måte at det ga litt, i og med at nå måtte man, for eksempel covid-19-vaksinen, at, at ting åpenbart måtte gå fort, og man kanskje ikke satt på all den kunnskapen som man sitter på nå, og man var avhengig på grunn av den pandemien, for det, tror du på en måte det ga litt vann på mølla til for eksempel vaksinmotstand og konspirasjonsteoretikere og sånt, og for eksempel at man trodde, eller altså kunnskapen forandret seg hele tiden underveis da, om vaksiner for eksempel, for det var vel sagt i starten så ville man vel bli sagt at man for eksempel kunne bli immun av å ta den eller ikke spre det videre, og så kom det ny informasjon underveis. Tror du det på en måte var med på å liksom skape en skepsis til og sånn også? Jeg tror jo folk er veldig glad i at du har autoriteter som bare sier at sånn er det, ferdig med det. Ja. Og folk liker ikke at vitenskapen er ikke sånn. Vitenskapen er en prosess, det er en metode, det er ikke et sett med fakta, men det er bare evolverende kunnskap. Og det tror jeg føles, jeg tror mange mennesker ikke er glad i det der at ting kan endre seg underveis. Men når da forskere sier en ting, og så tre måneder senere sier noe annet, så er jo det vitenskapens natur. Men mange tolker det som at det var et eller annet konspiratorisk, at åja, hvorfor sa de det? Nå sier de noe annet. Her må det ligge et eller annet under. Ja, for det så, nei, det er ikke det. Det er ikke noen som er en ond agenda. Det er bare det at vi har fått nye kunnskap, og nå sier vi noe annet. Jeg må innrømme at jeg tror ikke noen med autoritet i helsemyndigheten noensinne sa at vaksinene ville være steriliserende, at de ville gi deg 100% immunitet. Og det frustrerte meg litt, for det er nok den ene tingen jeg må ta selvkritikk på, var at jeg hadde nok litt for mye tiltro til at covid-vaksinen ville vare lenger og gi bedre immunitet enn den gjorde. Sånn at jeg gikk nok for hardt ut der, men jeg gikk nok som en lekmann mye hardere ut enn de faktiske fagpersonene gjorde. Så der vil jeg si at vaksinemotstandere på en måte hadde rett når de var skeptiske til at ja, vaksinen gir ikke så god beskyttelse så lenge. Men igjen så hadde de rett bare fordi de har kastet alt de har kritikk på, så ja, nå vil kanskje vise seg å stemme til slutt. Det de ikke er rett på er jo det at vaksinemotstandere har den som tenker binært at enten så er en vaksin 100% effektiv, eller så er 0% effektiv. Hvis han er 85% effektiv, så kan det ligge å lavere. Men det er sånn, hæ? Hvis du reduserer risikoen med 85%, så er det ganske betydelig. Men det er mange som tenker sånn, at sånn, hvis du sier at vaksinen den er ikke så effektiv allikevel, for den er bare 60%. 60% er jækla mye. Ja, ja, ja. Den nyeste forskningen nå på de booster-vaksinene, som er beskyttet på nye varianter som kom nå i fjor, viser vel at de sannsynligvis halverer risikoen din omtrent for å få covid på nytt. Og det kan noen tenke, folk har en tendens til å runde alt som er under 100% ned til null, det er jo ikke noe vits i. Men det er jo en halvering av risiko. Hvis du kan halvere risikoen din for et eller annet ille som skjer deg i livet, så tar jeg imot det med åpne armer. Mm. Så jeg tror de hadde litt rett der, men de tar allikevel feil i tolkningen av det, som er at dermed er det ikke noe vits i. Definitivt vits i. Og ja, noen av de som er mest utsatt bør ta boosterdoser og så videre, fordi vaksinen var ikke så lenge og viruset muterer. Men det man likevel ser på tross av virusmutasjonen sånn, er jo at de to første dosene, altså det de kaller for grunnvaksinering, fortsatt er det aller viktigste. Det er det som virkelig reduserer risikoen for alvorlig sykdom og død. Og så får du en liten ekstra effekt av boosterdoser mot å bli smittet og bli syk igjen og sånn. Men det viktigste er jo at folk har grunnvaksinert seg. Mm. For det er veldig viktig at det blir vist til forskning og sånn vitenskap når det kommer til. For man har jo liksom, man hører jo om for eksempel på nett og enkelte miljøer om at liksom, det er mange liksom konspirasjonsteorier om forhold til at autisme og sånn, og det kommer til ulike vaksiner opp igjennom, og veldig fokus på det negative da, kanskje ikke fokus på faktisk som du sier da, jo, det hjelper jo da 85% forbedring mot for en potensiell sykdom på den biten der, men sånn som når folk, er det noen sånn tall når folk snakker om autisme og sånn, er det noen forskning på det? Om vaksiner? Masse. Ja.
Men det startet jo med Andrew Wakefield, som jo promoterte, eller klarte, han forfalsket jo en studie og hadde jo interesse i en alternativ vaksine og endte jo opp med å miste legelisensen og alt mulig sånn. Det var en lang greie som skjedde på slutten av 90-tallet, som førte til en stor skepsis mot MMR-vaksin, der de mente at den kunne kobles til autisme hos barn. Og det som er viktig å forstå er at det er ikke sånn som jeg tror mange tror at forskningsverdenen bare avfeide det og sier, nei, det er tull. Nei, når de ser dette, og ser på det sånn, ok, kan det være noe i dette, så vil de finne ut, stemmer det? Og det er jo gjennomført, jeg har i bloggen min, og den er noen år gammel nå, så lister jeg vel opp på over 150 studier, og det kom flere studier etter det. Noen av de studiene er på millioner av mennesker, da de sammenligner, er det høyere andel med autisme hos vaksinerte, eller de uvaksinerte. Og det er jo uvaksinerte grupper, Amish-folk og alt for seg, religiøse miljøer som ikke vaksinerer seg og sånn, så du har alltid kontrollgrupper du kan se og sjekke, ok, hvor mye autisme er det? Alle studiene viser jo at det er ingen sammenheng. Ikke bare er det ingen sammenheng, men rent teoretisk er jo, så vil det være rart om det er en sammenheng, for man begynner jo å komme gode tegn på at sannsynligvis utvikler autisme seg allerede på fosterstadiet, altså lenge før de får sin første vaksine. Så det ville jo være veldig rart om vaksiner skulle ha tilbakevirkende kraft. Så det er ikke noen sammenheng, det kan vi jo slå fast 100%, men det er jo et av de tingene som er helt sjokkerende, det er at denne saken var egentlig lagt død når du kom, ja, 2005-2010, og sånn, så var det en del skriverier, og det var gjort så mye forskning at det hadde egentlig dødd vekk litt, denne Wakefield-effekten. Og så kommer de tilbake igjen med, nå, med Robert Kennedy Jr. og denne gjengen, som nå begynner å snakke om vaksine og autisme igjen. Så det er litt sånn, det er helt sjokkerende. Sånn, dette hadde vi jo lagt dødt. Det har gjennomført så mange studier. Tror du det? Men hva tror du er, som er, da, er jo en av de ledende kandidatene i presidentkampanjen i USA nå, tror du, er det da, men hva tror du er grunnen til for eksempel han da som går ut og uttaler seg om de tingene der, tror du det er mangel på informasjon, tror du det er et annet motiv, eller hva tror du er grunnen til at folk man ser jo for eksempel på både norske og utenlandske podcast, store podcaster, hvor det er en tematikk som blir tatt opp akkurat som det er noe som er fakta, at det er noe, men så så det jeg egentlig lurer på, tror du det er mangel på kunnskap, eller tror du det er et annet alternativ eller motiv bak de handlingene, eller hva tror du det kommer av? Det vil jo være en blanding, men jeg tror hos folk flest så er det jo ikke onde motiv, alt det på seg. Det er noe kunnskapsmangel, men det som går igjen er jo at dette er jo, til syvende og sist er det jo konspirasjonstenking, det tror jeg det er viktig å huske på. Så man ønsker å treffe en gruppe mennesker som er tilbøyelige til de tingene, tror du, er det det, eller? Altså, jeg har jo alltid kalt konspirasjonstenking er jo på en måte den lademannens måte å virke smart på. Mm. For du kan, hvis du bare alltid er kontrær, alltid bare mener at det myndighetene sier, og det som kommer fra offisielt hold er feil, så virker det jo som at du er tenkt litt lenger, du er gjennomskuet et eller annet som de smarte i eliten ikke er skjønt. Ergo kan du fremstå som smartere enn deg uten å noen gang lest en vitenskapelig artikkel. Og det er jo det jeg føler går igjen med veldig mange av disse folkene. Det er sånn behov for å fremstå som smarte, fordi verden er blitt veldig kompleks. Det krever mye energi. Jeg har brukt 20 år eller et eller annet, og tusenvis av timer på å lese forskning og skrive om det. Og jeg er jo fortsatt bare en amatør. Jeg er jo ikke noen ekspert på noen ting helst. Derfor vil jeg jo alle skal være kritiske til det jeg skriver, men sjekk kildene mine. Se om du er enig i det som... Men det er jo veldig få som liksom har det autisme-genet at de gitter oss. Og bruker fritid i sitte nede i syden, heller enn å ligge på strandene, så bruker jeg 24 timer på å lese forskning, fordi jeg må bare korrigere denne feilen. Ja. Så det er et eller annet med det, tror jeg, at det er mye... Jeg var ganske konspiratorisk selv i mine unge dager. Jeg svelte veldig mye. Jeg var veldig sånn tro på UFO og Roswell og Alien Autopsy-videoen. Den var jo ekte, det var jeg helt overbevist om. Og... Fordi det var veldig spennende. Jeg vil jo at verden skal være sånn, at det er noe mer der ute, og jeg vil jo... Og det fikk jo... Når jeg ikke hadde satt meg inn i det,
så appellerte jo alt dette til meg, for det ga meg en interessant historie å fortelle folk. Ja, jeg kjenner meg veldig igjen. Jeg har brukt urovekkende mange timer på 9-11 for eksempel, ja. Var ung. Men jeg mener, hvis du den personen som hele tiden har det sånne her talking points med liksom, ja, men har du hørt at vaksinen kan gi autisme, så det på en måte interessant. Du får jo til å fremstå som, åja, hvor du liksom, dette var ikke jeg klar over, du må jo være en smart person, give me the information. Mens det å være han fyren som liksom har gått gjennom forskningen og stort sett sier at det er kjipt å si det, for jeg er egentlig, jeg er ikke, det er jo det verste med å være skeptiker, er jo det at jeg liker jo egentlig ikke å si at myndighetene har rett, eller at du skal tro på autoritetspersoner, for det i min natur så er jo jeg på en måte en kontrær person. Men når jeg skriver om pedofili og sånne ting, så er det fordi at jeg ønsker å ta tag i de tingene som alle mener er rett, og så sier jeg at nei, kanskje ikke det er rett allikevel. Men jeg har jo gjort det ved å gå inn i forskningen, og har oppdaget at hvis du går til nesten alle fagpersoner på det feltet her, så er de enige med meg. Det er ikke sånn at jeg sitter og sier ting som er helt i strid. Jeg tror aldri jeg skrev noe i bloggen som ikke er liksom vitenskapelig konsensus. Og det får meg til å høres veldig kjedelig ut. Men den kjedelige sannheten er jo at vitenskapelig konsensus er jo det beste vi vet om et tema. Det kan endre seg selvfølgelig med nye data. Men til en viss grad så må du stole på autoriteten. Og det er litt for kjedelig for mange. Fordi at da er du jo bare en sau. Da er du en etterdilter. Ja. Men sannheten er jo bare at ja, men ofte så er jo det som lønner seg. Men det, for eksempel hvis det er et, det er kanskje av altså hvilken kvalitet, det er kanskje en måte å bedømme kvaliteten på forskningen, men det vil jo være temaer hvor det vil være ulik forskning. Hvordan er det da vanskeligere for deg å på en måte vise til forskning hvis det finnes forskningsartikler som er uenige med en annen forskningsartikkel? Eller er det veldig lett da å kunne skille mellom kvaliteten på forskningen? Det kommer veldig an på. Jeg fikk jo nylig en mail fra en lytter av podcasten som hadde fått en eller annen behandling hos en kiropraktor. Han hadde jo hørt podcasten min og sikkert lest bloggen og var liksom automatisk litt skeptisk selv til om det egentlig hadde noe for seg og lurte på om jeg visste noe om dette. Og det var nytt for meg, det var en behandlingsmetode jeg egentlig ikke hadde hørt om. Så jeg tok meg tid til å liksom begynne å researche litt og prøve å finne ut av dette. Men det er en behandlingsmetode som egentlig dukker opp etter år 2000, så det er liksom for i bruk i mindre enn 20 år. Og da er det ofte vanskelig å finne informasjon. Så der var jo informasjonen veldig motstridende. Og jeg skriver ikke så mye om det i placebo-effekten. Der skriver jeg mer om sånn, hva er vitenskapelige metoder, hva er de forskjellige fasene et legemiddel må gjennom og sånn for å bli godkjent. Ja. Mens i håndbok i krisemaksimering, som er den andre boken min, der har jeg vel et kapittel som heter «Problemet med enkeltstudier». Det jeg nettopp forteller om det er at det var en av de store problemene i debatten, og jeg hadde jo nettopp en diskusjon jeg var inne på en eller annen sånn rusliberal gruppe på Facebook. Og det er alltid litt paradoksalt for mange, for at jeg var jo en av de tidlige som argumenterte for legalisering lenge før det ble kult å argumentere for legalisering. Samtidig så er jeg jo ekstrem kritisk til mye av argumentene som blir brukt av legaliseringsfolkene, som er liksom at cannabis kurerer kreft og bla bla. Ja. De gjør jo mest skade til legaliseringskampen, fordi de fremstår jo bare som idioter. Det var vel blant annet en lege som mistet... Ja, nå nylig. Ja. Jeg kjenner ikke nok om den saken, men poenget er at evidensen for at cannabis virker mot noen ting som helst er egentlig ganske svag. Jeg tror det kan være ting der vi finner ut ting i fremtiden, ja. Men til og med som smertestillende og sånn, som er sånn, ja, men det virker jo for som smertestillende og sånn. Det kom to store meta-analyser nylig som ikke fant noen effekt av cannabis som smertestillende for kroniske smerter. Men det er noe, jeg skal ikke gå inn i den debatten, men i hvert fall da var jeg inne på en diskusjon der det var en som postet en artikkel som basically sa at de hadde funnet at cannabis kurerer kreft, basically. Og så går du inn og leser artikkelen, og så står det jo det som alltid står, at dette er ikke testet på hverken dyr eller mennesker. Det er noen kreftceller i en petriskål der de er tilsatt noen cannabiskemikalier i kombinasjon med allerede konvensjonelle cellegifter, og så se om det øger effekten bittegrann, og så mente de at de fant det. Og det er sånn, ja, det er spennende. Kanskje det kan bli til noe en dag. Men det betyr ikke at hvis du fyrer opp en joint og røyger, så kurerer du kreften din. Og så sier jeg det, ok, dette er ikke testet, og det skriver jeg vel om i placebo-effekten, ja. Dette med at mindre enn 1 promille av alle disse lovende kemikaliene ender opp som faktisk legemidler. Ja.
Fordi ja, det, du kan dryppe en dråpe sitronsaft i petriskål, og så dø kreftcellene. Det er mye som dreper celler, liksom. Det var akkurat samme med ivermektin under pandemien, at de fant i en tidlig australsk studie at hvis du tok SARS-CoV-2-viruset og tilsatte store doser av dette antiparasittmiddelet ivermektin, så drepte det virusene. Og det fikk jo folk til å gå sånn, å, dette kurerer. Og det er sånn, ja, det er et interessant funn, det er hypotesedannende. Dette er gjort i laboratoriet. Da må man begynne å se på for, eller å gjøre disse fasene, ikke sant? Da du først begynner, du har modelleringer sånn, i datamaskiner og greier, så tester du det kanskje på dyr. Og hvis du kommer gjennom det uten å være for giftig, så kommer du til en fase 1-test hos mennesker, som praktisk talt er vel først å teste giftigheten, bare sånn tåler mennesker dette. Er det i disse dosene vi trenger, er det farlig, eller er det... Og så er du en fase 2, der du begynner å se litt mer på, er det faktisk effektivt også? Og så er du til slutt en fase 3, som er liksom den virkelig siste studien som blir gjort på mange flere mennesker, som da disse covid-vaksinene til Pfizer og Moderna sånn måtte igjennom. Da er du vel i de tilfellene at det er 40-50 000 mennesker, der halvparten får en vaksine som er ekte, og andre halvparten får en placebo-injeksjon, som i Pfizer sitt tilfelle faktisk var saltvann. For det er jo sånn antivaksinefolkene er alltid sånn, men det er ikke ekte placebo, du må bruke saltvann. Ja, det var faktisk saltvann i Pfizer-studien. Ja. Og så ser du om det er forskjell da i de to gruppene etterpå, i hvem som utvikler symptomatisk sykdom. Så de fasene må du gjennom. Men når det gjelder cannabis og disse stoffene, så er det sånn, ja, det kan være interessant, og ivermektin også. Men for at det skal ha en effekt, så må du klare å levere stor nok dose av dette stoffet, enten gjennom en injeksjon, intravenøst, oralt, et eller annet. Det skal komme seg frem til riktig sted i kroppen, uten at immunforsvaret ditt, eller fordøyelsesprosessene, eller et eller annet bryter ned stoffet underveis, på en måte som gjør at det er effektivt der du trenger det. Og ifra at det virker når du drypper det på noen celler i petriskål i laboratoriet, til den fase 3-studien som viser at det går faktisk an å få levert dette stoffet til riktig sted i kroppen i stor nok dose, uten at pasienten får alvorlige bivirkninger og så videre, den er så lang, og nesten alle stoffer faller ifra lenge før du kommer der. Så er det som mindre enn 1 000 stoffer som er lovende, ender kanskje opp med å kunne brukes. Og så påpeker jeg dette da, så får jeg en lista da, på sikkert sånn 50 studier. Men sånn, ja, men her er forskningen som viser at cannabis virker mot kreft. Hva er det å si til dette? Og så begynner jeg å ta noen stikkprøver, så viser jeg at ingen av studiene er kliniske studier, altså ingen av de er på mennesker. Det er kun sånn laboratoriegreier. Ingen av de sier at røyker en joint, så kurerer du kreft. Men det er igjen sånn et eller annet kjemikalie i cannabisplanten i kombinasjon med en annen cellegift kan kanskje i akkurat den spesifikke krefttypen føre til litt mer celledød. Det er sånn helt marginale ting som er sånn interessante hypotesedannende ting, men det krever jo enormt med studier og forskning før du kan si at det har noen effekt mot kreft. Og det er vanskelig for folk å forstå, det er jo den primære greia som jeg alltid stanger hodet mot, at folk tror at hvis du har en vitenskapelig studie som sier at noe virker, så virker det. Men det er ikke sånn forskning foregår, og det skriver jeg jo om i håndbok i krisemaksimering, at han metaforskeren, altså en som forsker på forskning, som heter Jon Ioannidis, han gjorde jo en studie for noen år siden der han så på hvor mange forskning på medisin ender opp med å være korrekte, når du da replikerer de senere og sånne ting, og fant jo at den forsvinnende liten andel av de faktisk er korrekte. Så de innledende studiene er alt for ofte positive, for at når du starter forskning, så er det ofte ikke så gode kontroller, og du vil liksom... Men så er det jo en prosess der du må replikere det, og bla bla bla. Men folk skjønner ikke det, så det du må se til er jo disse systematiske litteraturgjennomgangene, der du, altså systematic reviews, med en meta-analyse på slutten, der du systematisk litteraturgjennomgang betyr at, eller systematisk utvalg, eller hva du kaller det, betyr jo at du setter noen kriterier først, der du sier, ok, de studiene vi skal inkludere, når de må være så og så store, de må ha en kontrollgruppe, de må være sånn og sånn og sånn. Og når du først satt deg i kriteriene, så begynner du å hente ut forskningen ifra databasen. For hvis ikke du gjør det sånn, så er det jo lett for at du har en eller annen bias, at du plukker de studiene som kanskje er positive, for det er de du vil ha med.
Ja, for det er vel det som er noe, altså hvis man tar noe av utfordringen med altså internett i dag da, hvis man ikke kan sitte på den kunnskapen du gjør på hvordan, for, hvordan man skal da lese en forskningsrapport eller analyse og liksom vurdere kvaliteten av det, så kan man jo på en måte finne artikler og mye forskning som støtter omtrent alt det man tenker selv. Ja, du kan det, det er det som er så farlig. Mm. Så du må liksom må prøve å finne systematisk litteraturgjennomganger, men på ting som er gamle behandlinger og sånn, så finner du ofte flere av de også, og de også kan være i konflikt med hverandre. Så det er klart det er veldig vanskelig å finne på en måte sannheten. Og det er jo da du da kan gå ett nivå høyere opp, det er jo å se til ekspertkomiteer og sånn. Og det er jo det som er så vanskelig, sånn som med kosthold er jo et av de mest sånn betente temaene. Alle er jo en mening om kosthold og dieter og hva som er sunt og ikke sunt. Det er jo... Det er ganske mange morsomme sånne der, sosiale medier-klipp nå som går nå om folk som spiller, altså det er ulike eksperter da, i bakgrunn, som må starte liksom med, jeg har sett flere videoer, flere folk, det er jo for humorens skyld da, med at de starter liksom med veldig mye varer de skal spise, så er det en ekspert, og ja, ikke spiser rødt kjøtt, så blir det fjernet, så er det noen som kommer som sier, ikke spiser grønnsaker, ikke karbohydrater, altså det er veldig, altså det, akkurat det er jo veldig vanskelig å forholde seg til da. Jeg skriver litt om det i håndboken krisemaksimeringen, for det var noen som lagde en nettside som bare hette noe sånn som, jeg husker ikke om det var bare The Sun, eller om det var bare engelske aviser generelt sett, men det var liksom alle matvarene som enten kurerte kreft, eller førte til kreft, så hadde de to sånne liste, og veldig ofte så var samme matvaren på begge listene, både kurerte kreft og førte til kreft. Det er sånn helt håpløst. Men meta-analyse betyr jo at vi da ser i sum på en måte gjør statistiske analyser på masse studier som du har valgt ut på en systematisk måte, så ser du hva vet vi om dette i sum da. Og det finnes jo ikke alltid, og av og til de motstridende, sånn som med kosthold, så er det jo da disse nordiske kostholdsanbefalingene som folk alltid blir forbannet på. Fordi de sier at ja, men her er det jo studier som viser at du bør spise masse mettet fett, det er sunt for deg og bla bla. Og så sier nordiske kostholdsrådet at nei, du bør liksom begrense inntak og mettet fett bør bare utgjøre så mange prosent av fettinntaket ditt og sånn. Og så blir folk forbannet fordi de sier at ja, men her er det jo studier som sier noe annet. Men det er jo for det, og det er jo igjen da, det er jo derfor du ikke er lov å bruke vitenskapelig forskning i din reklame for alternativ behandling. Nettopp fordi at folk flest vet jo ikke det. Hvis de ser fire studier som sier at dette alternative kosttilskudd eller sånn kurerer kreft, så må det vel være sant da, for her er det jo vitenskapelig forskning som viser det. Men det er komplisert, og når disse ekspertrådene da møtes hvert fjerde år, eller hva tid de møtes, så går jo de gjennom all forskning som er kommet med sin ekspertise, og bruker det til å liksom være kritiske. Det er jo de som kan dette. Og så sitter alle med amatører og sier at ja, men det finnes studier her som viser noe annet, men det er sånn, men du må faktisk stole på at dette er de beste folkene fra Norden som kan ernæring, som kjenner forskningen, de kjenner svakhetene, de vekter studiene avhengig av om de er finansiert av industrien eller om de er uavhengige, de ser fallgruvene i det, det er jo dette de kan. Så ja, du kan finne studier som viser alt mulig, men når du setter sammen en komité med eksperter som kan alt dette, så må du til en viss grad stole på at det er det beste vi vet om kosthold i dag, er det som disse ekspertene får ut. Så kan det endre seg med nye data i fremtiden, men... Jeg har sett blant annet et par, eller det er vel kanskje mesteparten, eller veldig mange episoder, ja, men det er jo veldig mange episoder på Volkan V for eksempel, da, hvor han inviterer da folk som da, i utgangspunkt skal være eksperter på kosthold, hvor da er to timer hvor de da altså, går imot de nordiske kostholdsanbefalingene og sånn. Det er en av mange grunner til at det er kritisk til Wolfgang V. Ja. Men det er jo sånn som Marit Kolby og sånn, som, jeg mener, åh. Altså sosiale medier har jo ødelagt verden på mange måter. For jeg følger jo enkelte leger og sånn, det er det de kaller for audience capture, ikke sant, som er radikalisert alltid fra Joe Rogan til ikke minst en fyr som Huberman, som jo er en veldig kompetent person. Okay, han er professor i neurology eller et eller annet i den duren. Men det er klart, når du skal produsere content hele tiden og holde folk engasjerte, så begynner fort ting å gli litt ut. Og så er det da han, John Campbell, han pensjonerte sykepleier, læreren på YouTube, som jo hadde en sånn
moderat populær YouTube-kanal tidligere, og så kom pandemien, og så var han noenlunde fornuftig i starten, og så begynte han jo med litt sånn kritiske vaksinegreier, og så gikk jo seertallene rett i taget, og han tjener jo shitload med penger nå. Og det er samme med Huberman og alle de andre, at du merker jo det at folk vil ha kontrære meninger. Det er ikke noe gøy å sitte og høre på meg som sier at jeg tror egentlig nordiske kostholdsanbefalinger er det mest fornuftige å forholde seg til. Nei. Hvem gidder å høre på det? Og det er jo det som gjør denne markedsøkonomien i vitenskapsformidling er ganske kjip, for det å si at ja, men vitenskapelig konsensus sier dette, og det er det helsemyndighetene også sier, det er liksom ikke, det er ikke det du får følgere og tjene penger på. Nei. Hvis du derimot sier at nei, men her er det studier som viser noe helt annet, og hvorfor har de ikke fortalt deg om det? Hvorfor er det de prøver å skjule? Hvorfor noen krefter er det som holder dette skjult for deg? Det vil jo folk høre. Det er jo superspennende. Og det gjør igjen da at de som ikke gidder å sette seg inn i ting kan føle seg smarte. Det er Joe Rogan sa et eller annet. Så det, og jeg har fulgt norske leger jo på Instagram som sier mye fornuftig. Marit Kolby sier mye fornuftig. Men det er jo ofte et skille mellom det de sier offentlig, og så begynner du å se, er det jeg gjort med sånn som Marit Kolby, begynner å se hva hun poster er en ting, og så begynner du å se på kommentarene og hva hun svarer folk, det som er litt mer skjult. Og der er det ganske mye groms i hennes anbefalinger. Hva, hvordan da? Jeg husker ikke spesifikt, for en stund siden, men det er sånn, det var ting jeg er det på liste mye av ting jeg tenkte jeg skulle grave litt i og kanskje blogge om en dag og finne noen eksempler, men det er anbefalinger hun kommer med om kosthold som jo er helt i strid med. Verste eksempel er jo der hun legen som har masse kostholdsprodukter som jeg har blogget om, Berit Nordstrand, som jo er lege og har vel en spesialisering i psykiatri eller et eller annet, spesialisering i et eller annet, men hun er ikke noen ernæringsfysiolog, hun er ikke noen ernæringsutdannelse, hun er ikke noen ekspert på det, men hun er jo promotert i mange år den ideen om at ja, hun var jo en av de som promoterte at du bør drikke et glass rødvin om dagen for det er sunt for deg, som er jo en sånn myte som er blitt knust til det grader, men at sukker er livsfarlig og skal betennelse seg i kroppen, at økologisk mat er det best, at ja, hun har skrevet en barnebok som heter Sukker er gift eller et eller annet i den døren, som jeg skrev en lang bloggpost og liksom plukket ifra hverandre påstandene hennes der med liksom det jeg så på forskningen. Men de kommer med så mange ting, fordi at det er, kosthold er jo kanskje det farligste feltet, fordi at det er den ene tingen egentlig vi selv har kontroll over. Vi har veldig liten kontroll over hva de gjør med oss på et sykehus, eller hva for noen medisiner du får utskrevet, eller hva som skjer i en kreftbehandlingsprosess. Men kostholdet, det er den ene tingen vi selv kan ha full kontroll på, så folk vil vite om det, for det folk vil jo være friske og leve et langt liv. Så hvis du har noen kontrære meninger der, så er det jo penger i det. Og jeg har sendt melding til et par av de, der jeg sier sånn, ja, du promoterer mye bra, men altså det var jeg som ganske nylig begynte å promotere dette med isbading, at det var så sunt for deg. Litt sånn Huberman-style. Og så er det sånn, når du ser på forskningen, så er det jo faktisk ikke noen evidens for det. Så hvorfor promoterer du det? Jo, for det er hipt og trendy, og det gir deg likes og klikk, og du får nye følgere. Og det er så synd, på en måte så er jeg liksom splittet mellom at jeg er jo alltid, helt siden jeg skrev den lange vaksinebloggposten, så har jeg sagt at, men hvorfor skrev jeg denne? Hvorfor kom ikke det fra Folkehelseinstituttet, eller hvorfor tok ikke de tag i denne desinformasjonen, og skrev en artikkel om, hvorfor må jeg gjøre det på fritiden min og bare tabe masse penger på det, for det koster meg tid, og jeg betaler for min egen server, og jeg tjener ingenting på det. Så jeg ønsker jo at forskere og fagpersoner skal være, og det har jo blitt bedre i nyere tid, med sånn som Wasim Sahid og enkelte andre som har blitt flinkere til det. Det var veldig få av dem før, men nå har det kommet noen fagpersoner, så jeg begynte å snakke litt mer offentlig. Samtidig så er det egentlig livsfarlig når de begynner å gjøre det til en inntektskilde, på sosiale medier og sånn, for da kommer den audience capture-greia inn, at det som gir flest likes og klikk er kanskje det de velger å skrive mer om. Hvis de merker at de skriver at legene dine lurer deg, spis heller mer mettet fett, spis bare kjøtt, spis ditten og datten, så vil de få mer likes på det enn hvis de sier at nordiske kostholdsrådet er nok det du bør følge. Ja, for det er jo, ja. Det skjer så fort ut. Mm. Og føler vel at det er klart, jeg, igjen om det er en autisme-greie der eller hva det er, men jeg har alltid hatt en motsatt instinktiv respons på det,
i bloggen min er det jo sånn at hvis jeg, det var jo en av de grunnene til at jeg sluttet litt å blogge, var jo det at jeg merket det kom til et punkt der det ble sånn, dette har jeg sagt før, jeg vet at hvis jeg skriver dette, så kommer jeg til å få en heia-gjeng som sier, men hva er poenget da? Ja. Og jeg er sånn, hvis jeg poster et eller annet på Facebook og får mye likes, så blir jeg veldig nervøs og skeptisk. For da er det sånn, hvorfor liker folk dette så godt? Ja. Og jeg skulle ønske jeg hadde det der, alt om seg Kjetil Rollnes-gen, der det er sånn, det gjelder bare å få mest mulig likes. Ja, ja. For jeg synes det er litt sånn i debatter, hvis jeg er i en diskusjon med noen frem og tilbake, og så til slutt så sier de, ja, du har rett. Da blir hele dagen min ødelagt. Da føler jeg meg som den største drittsekken i verden. Jeg har ikke gjort noen ting galt. Jeg har bare argumentert og vunnet debatten. Men jeg synes det er så ubehagelig av en eller annen grunn. Jeg føler jeg har gjort noe galt mot den personen, at de måtte innrømme at de tok feil. Hvorfor en drittsekk er jeg? Men det er alle de feil som gjør at jeg aldri kan bli en stor influencer, fordi jeg får ikke noe kick av liksom de mekanismene. Det er veldig som hele motsatt. Ja, men jeg mener... Ja, igjen da, når jeg skriver om pedofili eller sånne ting som jeg ender opp med å få hat om, så er det mer tilfredsstillende, for da føler jeg liksom, ok, dette er jo noe som faktisk må sies. Mm. Og jeg sier det ikke for å være kontrær, jeg sier det fordi det er faktisk det forskningen viser. Men dessverre så er det veldig sjelden. Jeg mener, hver gang en fagperson som Paul Grøndahl eller noen får uttale seg i media, så sier de basically akkurat det samme som jeg sier. Mm. Men det er ikke så jævlig ofte at de får tale til. Det har sikkert vært flere artikler med Aron Jansen de siste årene enn det har vært med Paul Grøndahl, liksom. Ja, det er jo kanskje noe av problemet også, at det er en slags klikkultur, at det skaper mer... Altså, uansett hva du skal si, at alle medier har jo et ansvar og sånn, men det er jo til slutt og siste måned å tjene penger, og hvis folk klikker på noe, så blir det jo skrevet mer om det. Når jeg holder foredrag, så er jeg jo en slide der jeg sier at alt du leser om medisinsk forskning i media er feil, som høres veldig bastant ut. Men så viser jeg til forskning da, som sier, for eksempel det var en studie som så på forskning på ADHD, der de samlet alle artiklene som var publisert om ADHD, sånn, hvordan kan du redusere symptomer, hvordan kan du, alt som har et eller annet med ADHD å gjøre. Og så tok de 10 artiklene som fikk mest presse, og la dem på en lista. Og så fulgte de artiklene i 10 år til, frem til 2011, og så så de på alle replikeringer som var gjort av de 10 mest leste studiene på 90-tallet. Og det de fant da var jo at, igjen, samme som Ioannidis fant, var at 80% av de studiene viser seg senere å være feil. Og bare 2 av de 10 da viser seg når de blir replikert, at jo, de stemmer faktisk. For det innledende studier er sjokkerende ofte feil. Ja. Det må bare folk være klare over. Men det som var skummelt var at når de så på hvor mye presse de fikk, så viser det seg at de studiene som kom senere da, som viste at de opprinnelige var feil, nesten ikke fikk noe presse i det hele tatt. Jeg husker ikke akkurat tallene, det står i boken min. Men... Så de innledende studiene som er nye og spennende og revolusjonære, så dette har vi funnet ut for masse presse, viser seg senere at 80% av de er feil, ingen som skriver om det. Og det er jo den store faren med media, det er jo det at de vil ha det som er nytt og ferskt og spennende. Dette er jo et problem innenfor forskningsverdenen, der du ser at det samme gjelder jo faktisk i medisinske tidsskrifter, det er ikke bare i tabloiden, liksom. At for i forskningens verden så er jo det å bli sitert, det å få en forskningsartikkel bli sitert av andre, er på en måte en sånn, en sånn score for hvor kul du er som forsker. Jo flere siteringer du er, jo bedre er det. Ja. Men du ser der jo at de studiene som ofte har flest siteringer, viser seg oftest å være feil senere. Fordi det handler om økonomien i det. Skal du få forskningsmidler, så er det ikke så kult å si jo, vi skal gjøre en studie der vi replikerer en studie som allerede er gjort for å se om man stemmer på et eller annet kjedelig marginalt fenomen. Det er mye kulere å si vi skal lage en studie for å se om du blir slank av å spise sjokolade. Det vil sannsynligvis ikke vise seg å stemme, så ofte så blir det nudget litt i dataen, så de finner et eller annet positivt resultat, og så får de masse press om det. Ergo så får de penger til mer forskning i fremtiden, for det gir presse for universitetet de jobber for, eller et eller annet sånt. Så det å få presse og siteringer er jo liksom valuta for forskere. Men det gjør jo at det er mer interessant å forske på marginale, veldig spesielle ting, som mest sannsynlig ikke er sant. Men er ikke det blir litt farlig, da, for da blir det for eksempel det som vi var inne på i sted med et glass rødvin om dagen. Og så jeg en eller annen studie på det, eller artiklet om det, at
det stoffet i rødvin som liksom da er bra for mennesket, for at man skal få den daglige dosen man trenger for å ha en effekt, så var det vel snakk om sånn, da må du drikke 60 glass rødvin om dagen, eller hva det er for noe da. Og det kommer jo ikke tydelig nok frem, for det er jo noe alle har hørt, et glass rødvin om dagen er bra. Det blir jo kanskje litt det samme som, det er den der greia med at nærmest mørk sjokolade var sunt en periode, og sånne ting da, som blir sittende igjen. Fordi at, som du sier da, at første delen av det får så mye presse, mens når man da tar tilbake det, eller retter på det, ikke er like spennende. Det har vært litt samme, som jeg har lest, sett noen sånne her, vært snakket litt om under en MeToo-debatten nå, hvis det var noen som ble feilaktig anklagd i MeToo, altså man ble dømt offentlig da, men ikke av lovverket, så var det liksom for eksempel blåst opp i mediene, ok, her har vi en overgriper, bla bla bla, og så fant man ut, ok, det var jo ikke tilfelle, og da er det bare, det er ikke noe forsidesak, det er en liten notis for eksempel da, som man, ja, det er veldig vanskelig å kunne trekke, altså, hva heter det, putte det tilbake i the genie back in the bottle da. Det blir kanskje litt sånn da. Ja, det er jo mye av det samme. Hva gjør en med det liksom? En skjønner jo at media trenger klikk, de skal ha annonseinntekter, de skal ha abonnenter. Men kan vi på en måte, men det er jo derfor det som er mest skadelig med pandemien og sånn på mange måter, er jo at faglige debatter blir løftet eller senket ned til liksom folk flest. For det er sånn, ja, det er publisert, jeg husker ikke tallene, jeg følger jo en blogg som heter Retraction Watch, som bare publiserer artikler om studier som blir trukket tilbake igjen. Og de hadde nylig en statistikk nå på hvor mange av disse covid-studiene som senere er trukket tilbake, for det viser seg å være feil i studiene og sånne ting. Sånn som når det gjaldt ivermektin og sånne ting, så fant de jo at flere av studiene aldri var gjennomført, de var bare diktet opp på papir og sånn, og viste at, oi, ivermektin kurerte covid, sånn, nei, ingen som har gjennomført denne studien, det er bare fake. Dataene faker. Jeg har nok mistet mye tillit da, til forskning. Jeg var nok mye mer på en måte naiv i starten, der jeg tenkte sånn, hvis det finnes en god systematisk, en eller annen meta-analyse som viser dette, så må det være sant. Til at jeg nå har begynt å innsjå hvor ekstremt mye groms der er. Det betyr jo ikke at jeg ikke skal stole på forskning. Det er det beste vi har, og det finnes mekanismer for å prøve å korrigere dette og alt mulig sånn, men en skal være kritisk ut til forskning, som jo er et av kapitlene i boken med Audom, om å være kritisk til forskning. Ja. Men snakker meg alltid vekk, hva vi snakket om. Nei, i forhold til at ting som kommer ut først får for mye oppmerksomhet enn det, når man rettelsen på det. Nei, forskning er komplisert, og jeg har jo mistet litt, men jeg har skjønt hvor mye groms som er der, og hvor lett det er å få skvise positive resultater ut av ting som egentlig er negativt. Jeg mener, det de kaller for p-hacking, for eksempel, er jo en klassisk ting som er en sånn enkel ting å være litt obs på hvis du leser en vitenskapelig artikkel. For eksempel, senker det blodtrykket ditt og spiser sjokolade hver dag, så kan det være at de finner en studie som sier ja, det gjør det. Nå bare dikter jeg opp et eksempel. Ja. Men det de ofte gjør i sånne studier er at de tester 20, 30, 40 forskjellige ting. De sjekker bare alt mulig rart. Og rent tilfeldig, p-hacking, jeg skal ikke bevege meg for mye inn på det teoretiske her, men poenget er for at hvis du bare tester mange nok ting, så er det statistisk sannsynlig at du vil få noen falske positive. Ja, ja. Og hvis du bare teger den ene da, og bare ditcher de andre og sier, ja, så her. Så er det sånn, ja, den studien viste jo det, men du tester så mange ting at vi vil jo forvente bare gjennom ren tilfeldighet at en av tingene vil slå ut positivt. Og det går jo igjen i mye forskning. Og det er jo en metode du kan bruke for å manipulere forskningen. Av og til er det jo gjort med overlegg, andre ganger er det bare at folk ikke er klare over disse problemene, og så er de naive. Så det er mye der som er skummelse. Jeg synes det er så vanskelig med... Ja, det jeg begynte å si var at du løfter den debatten ned til folk flest. Ja. Fordi det er veldig mye, jeg synes jo det er superinteressant selvfølgelig å sjekke om ivermektin virker mot covid. Eller, ja, masse andre ting som er blitt. Men det 99,9% av det som folk diskuterer er ting som egentlig bare burde blitt diskutert av fagpersoner, som faktisk skjønner hva dette er for noe. Om en gang en vanlig dødelig skal begynne å lese dette, så blir det nesten alltid misforstått, og de overtolker det, og de glemmer å se at ja, men det er masse forbehold her, og det er masse svagheter, og forskeren sier selv at
dette må forskes videre på, vi kan ikke si med sikkerhet noen ting. Så det er på en måte fint at det er blitt demokratisert, ja, men det er samtidig så er det livsfarlig, for ja, folk er jo ikke kompetente. Det er jo, det er jo klart det blir en utfordring når Kjartsvein og Lotepus skal være på debatten og diskutere vaksine. Da, det kan ikke være bra. Nei, det, jeg tror nok NRK sin tanke var at det er viktig å ha folk, nå røster jeg for folk i dyp, holdt på å si, og menneskeliggjør debatten. Men jeg tror det er en farlig vei å gå. Men det går tilbake inn til det som jeg sa tidligere, at det er jævlig kjedelig å si at egentlig så bør vi holde litt kjeft og stole på autoriteter. Ja, det er klart det er morsommere å se Kjartsvein. Ja. Men på en måte skulle jeg bare ønske at folk hadde litt mer respekt for at de folkene som forsker på dette er utdannet seg i 10-15 år og har brukt ofte livet sitt på dette. De vet hva de snakker om. Kjartsvein har ikke det. Så kanskje vi bør høre på han forskeren heller enn Kjartsvein. Selv om Kjartasveien sikkert er mer underholdende. Ja, han har levd et mer interessant liv, kanskje. Men, jeg må egentlig tenke på å avslutte. Men jeg vil jo gjerne at hvor er det folk liksom kan følge deg i sosiale medier, navn der, kjøpe bøker, blogg og hele pakka? Har du lyst til å ta en liten rundreise på det? Ja, det enkleste som folk kanskje husker er jo bloggen min ligger på kjomli.com. Ja. Ingen klarer å stave Kjomli, men det står kanskje i titlen på podcast og video. Skal jeg også gjøre det? T-J-O-M-L-I-D. Ja. Kjomli.com, det er bloggen min som heter Saksynt. Og der er det jo sånn at jeg linker til andre ting, men bøgerne mine, altså placebo-defekten ble jo kjøpt inn av Kulturrådet, så den skal finnes i alle biblioteker. Så hvis ikke du vil kjøpe den og støtte meg økonomisk, så kan du, kan du låne den der. Eller så får du den. Alle bokhandler er jo forpliktet til å gi den til deg hvis de vil. Men hvis du vil ha en signert versjon, så kan du gå inn på noe som er min egen nettbutikk, som er litt vanskelig, men kanskje du kan skrive det i show notes eller et eller annet. Det er shop.qualia.no. Qualia, det er mitt. Det er jo det selskapet ditt som alt er inn under. Ja, foto og podcast og alt er liksom samlet under Qualia. Men jeg har en nettbutikk som er shop.qualia.no. Og der finner du både bøgerne mine, de ligger jo som lydbøger, for jeg tok meg bryet til å lese de inn selv. Så hvis du vil heller ha de på øret, så kan du det. Hvis du støtter meg på Patreon, patreon.com/kjomli, så får du lydbøgerne mine inkludert der, så det er jo en enkel måte. Der legger du ut podcast og... Da får du tidlig versjon av podcasten min uten reklame og sånn, før han kommer offentlig, og så følger jeg jo nå Dag Sørås på turnéen hans og tar bilder. Og så produserer jeg sånn behind the scenes videoer av showet hans, der du får se Espen på fyll og sånne ting. Ja, det stemmer. Så det ligger ut eksklusivt for Patreonene mine. Hvis du ser meg med 2 i promille i førde, så er det bare å gripe muligheten. Hvis jeg har noen foredrag jeg har holdt med filmer, de ligger jo inn på Patreonene mine. Sånn. Så det går an å finne ting der. Men du får bøgerne mine overalt, men hvis du vil ha signert versjon med en personlig hilsen, så kan du kjøpe de via min egen nettbutikk, og da signerer de og sånn. Og sende. Og så ligger det litt merch og litt av bildene mine som kan kjøpes og sånn, så du finner mye rart der inne. Ja. Jeg vil bare si tusen takk for at du tok deg tid til å komme innom. Det var veldig, veldig hyggelig. Og... Det er ikke som skal takke, Espen, for at du ikke... Fikk lov å snakke her. Selvfølgelig. Rante om mine pet peeves. Du er hjertelig velkommen når du vil. Så det er bare å rope ut når du er i Oslo. Så tar jeg gjerne en prat til deg også. Så. Mye å snakke om. Ja, takk. Da takker vi for oss, Kasper. Og Gud være med alle sammen, holdt jeg på å si. Det er gøy at vi avslutter med det når vi starter. Ok, ha det godt.